NRK Radioteatret. Jeg heter Philip Marlowe. Jeg privatdetektiv og har kontor på Hollywood Boulevard. Et lite krypinn med skrivebord, svingstol og et par pinnestoler. Ikke rare greiene, men bedre enn et telt på stranden. Jobben min er å påta meg andre folks problemer. Det hender at en tilsynelatende opplagt affære viser seg å gå dypere. Som Kingsley-saken. Kvinnen i sjøen av Raymond Chandler, med Lars Andreas Larsen som Philip Marlowe. Dramatisering Bill Morrison og Nils Nordberg. Oversettelse Olav Angel. Handlingen foregår i California i 1943. Kvinnen i sjøen. Hei, du der! Gå til siden! Hva er det dere holder på med? Fortavet her i Olive Street er laget av gummiblokker. Svarte og hvite kvadrater. Flott mønster, hva? Vi bryter opp gummin for å levere den til forsvaret. Det er full krig ute i verden, kamerat. Har du ikke hørt om det? Jeg har hørt snakk om det. Er det her Gilly Lane kompani holder til? Du liker parfyme? Ja, bruker det hver dag. Gilly Lane Regal, champagne bland parfymer, en dråpe i halsgropen og rosa perle faller som dugg i håret ditt. Du skal prøve det. Ja, så riktig en kvikkass, hva? Jeg trenger ikke sånne påskudd for å slippe militæret. Ikke jeg, eller kamerat. Gilly Lane kompaniet lå i syvende etasje, bak doble platinabelagte svingdører. Resepsjonen hadde kinesiske tepper, matte, sølvgrå vegger, rettvinklede, men forseggjorte møbler. Blanke, skarpe biter av abstrakt skulptur på pedestaller og en stor, trekantet utstillingsmontre i hjørnet. Den så ut til å inneholde hver eneste fancy flaske og eske som noen gang er funnet opp. Det var kremer og såper og pudder og eau de cologne for enhver årstid og anledning. Det var parfyme i høye, tynne flakonger som så ut som om et pust ville tippe dem over ende. Og parfyme i pastellfargede små flasker pyntet med silkesløyfe som danseskolepiker. Og siden vi snakker om piker, det var to av dem i rommet. En nett liten blondine, plassert på betryggende avstand i det borteste hjørnet bak en skrivemaskin, og ved et skrivebord på midtlinjen mellom ytterdør og innerdør satt en høy, slank, mørkhåret skjønnhet med et navneskilt foran seg. Fint vær, blondie. Kan jeg hjelpe dem? Navnet er Philip Marlowe. Miss Adrienne Fromsett. Jeg vil gjerne snakke med Mr. Kingsley. Har de en avtale? Ingen avtale, Miss Fromsett. Det er vanskelig å treffe Mr. Kingsley hvis de ikke har en avtale. Hva gjelder det, Mr. Marlowe? De kan gi beskjed om at jeg kommer fra kriminalbetjent McGee. Og kjenner Mr. Kingsley kriminalbetjent McGee? Den beste måten å finne ut det på er vel å spørre ham. Mr. Kingsley sitter i et møte. Jeg skal underrette ham så snart han er ledig. Hun var iført stålgrå drakt, mørkblå skjorte og herreslips i litt lysere valør. Brettekantene på lommetørkle i brystlommen så ut til å være skarpe nok til å skjære brød med. Et armkjede var det eneste smykke. Det mørke håret var skilt på midten og hang ned i løse bølger. Hun hadde glatt, elfenbenshvit hud, litt strenge øyenbryn og store mørke øyne som så ut til å kunne bli varme på rett tid og sted. Jeg tente en sigarett. Minuttene listet seg forbi på tærne med fingeren mot munnen. Jeg studerte stedet. Umulig å si noe om et opplegg som dette. De kunne håve inn millioner, eller de kunne ha pantefogden sittende på bakværelse med stolen lent mot pengeskapet. Jeg smilte til blondinen. Hun sendte tilbake et dunet lite smil. Hun så leken og ivrig ut, men litt usikker. Som en kattunge i et hus hvor de ikke bryr seg særlig om katter.
Det gikk en halvtime og 3-4 sigaretter. Hvis får de sett, jeg går til lunsj. Noen telefoner? Det en Mr. Marlowe som vil snakke med dem. Han kommer fra inspektør McGee. Aldri hørt om noen av dem. Er de Mr. Kingsley? Hvem pokker trodde de jeg var? Hvem er McGee? Han går under navnet Fiolen, fordi han tygger halspastiller som lukter av fioler. Han en stor og kraftig kar med sølvgrått hår, og da jeg så ham sist var han iført blådress, myk hatt og røkte opium i en kort bryggjærpipe. Jeg liker ikke oppførselen deres. Spiller ingen rolle. Den ikke til salgs. De skal få nøyaktig 3 minutter. Gudene vet hvorfor. Stikk på. Dyrs Kingsley var 1,85 høy, og lite av han virket mykt. Øynene hans var flintgrå med små flekker av kaldt lys. Han fylte elegant ut en stor størrelse flanell med smale hvite striper. Han spaserte spenstig rundt $800 direktørskrivebord og plantet seg i en høyrygget skinnstol. Får jeg se lisensen deres, Marlowe? Her den. Mm. Jeg bar sheriff Petersen om å anbefale en politlig privat etterforsker. Hvem denne McGee? Han ved Hollywood-avdelingen til sheriffens kontor. De kan ringe og snakke med ham. Nå vel, de får vel passere. Men når jeg engasjerer en mann, arbeider han for meg. Han gjør nøyaktig det jeg sier, ellers det rett på dør. Det klart? Hvor meget forlanger de? $25 dagen pluss utgifter. Alt for meget. 15 får være nok. Jeg håper jeg ikke er for tøff mot dem. Hva er det de ønsker, Mr. Kingsley? Spiller det noen rolle? De påtar dem vel alle slags oppdrag, eller hva? Ja, bare slike som noenlunde hederlige. Og jeg tar 100 i forskudd fra folk jeg ikke kjenner. Og med hensyn til å være tøff, så begynner de fleste klientene enten med å snufse på jakkeslaget mitt, eller de skjeller meg ut for å vise hvem som sjefen. Men som regel viser det seg å være fornuftige mennesker, hvis de fremdeles i livet. Mister de mange? Ikke hvis de behandler meg ordentlig. Ja, de får passere, Marlow. $25 dagen, det greit. Jeg ønsker at de skal finne min hustru. Ja vel, jeg skal finne deres hustru. Hun har vært forsvunnet en måned. I mai dro hun opp til en hytte vi har på fjellet ved Puma Point. Det en liten innsjø, en halv mil fra landsbyen. Jeg eier den sammen med 2 venner, og vi har bygget hytter her oppe alle 3. Innsjøen heter Little Fawn Lake. Det eneste fastboen er Bill Chess og hans kone. Han krigsinvalid. Ja, forrige verdenskrig. Han ser etter hyttene mot at han får bo der gratis. Det var meningen at Crystal, min kone, skulle komme tilbake til Los Angeles den 12. juni til et selskap. Hun kom aldri. Hva har de foretatt med den anledning? Ingenting. Hvorfor ikke? Les dette telegrammet. El Paso, 14. juni, drar til Mexico for å ta ut skilsmissen. Stopp. Gifte meg med Chris. Stopp. Ha det bra og farvel, Crystal. Hvem Chris? Chris Laverty. Hun kan få ham, og han kan få henne, og de kan dra til helvete begge to. Hva vil du jeg skal gjøre? Det har vært slutt mellom Crystal og meg i flere år. Vi lever hvert vårt liv. Hun får 20.000 i året fra sin families oljeinntekter. Hun stadig på farten. Og denne Chris Laverty en profesjonell skjørtejeger. Hun forbauset meg at hun virkelig ville gifte seg med ham. Ellers var det meg fullstendig likegyldig. Inntil for 2 dager siden. Hva skjedde da? Jeg traff Laverty på gaten, her i byen. Han sa han ikke ante hvor Crystal var. Han hadde ikke sett henne på 2 måneder. Og han hadde overhodet ikke reist noen steder med henne. Og de tror han snakker sant. Jeg kjenner slike han, Kater Marlowe. Han ville kroe seg av fryd over å kunne fortelle at han hadde stukket av med min hustru. Hvorfor skulle han ikke snakke sant? Kanskje hun ble lei ham og kvittet seg med ham. Det vil han ikke fortalt dem. Det må de i så fall bevise. Marlowe, jeg har en bra stilling her i firma. Men det bare en stilling. Jeg har ikke egen formue. Jeg tåler ikke en skandale. Skandale? Crystal ganske vill. Hun drikker for meget. Hun stjeler for spenningens skyld. Hun svak for alt som lukter av fare. Og faller for tvilsomme menn. Dette telegrammet sendt for en måned siden. Hvis hun var i vanskeligheter, ville de fått vite det. Jeg føler meg langt lettere allerede. Hadde hun mange penger på seg? Temmelig mange, antar jeg. Hun har sin egen bankkonto. Jeg kan ikke røre den. Går det an å få en utskrift fra banken over hvor meget hun hevet på kontoen sin de siste par månedene? Nei, det har jeg forsøkt før. Da får jeg først ta en prat med Laverty. La meg få et foto av deres kone. Dette
er det beste jeg har. Det er Crystal og Lavery på badestranden. Og jeg må få et brev som jeg kan ta med til Bill Chess, han som ser etter hyttene. Jeg kommer til å dra opp til innsjøen. Ikke si noe om hvem jeg er, bare si at jeg vil se meg omkring. Ja. Og så er det en annen ting. For 2 uker siden fikk jeg en henvendelse fra Prescott Hotel i San Bernardino om en Packard som står i hotellets garasje. Det er Crystals bil. Jeg sendte en sjekk og ba dem ha den i forvaring. Hør, har de et brev til Chess og en sjekk på deres forskudd. Takk skal de ha. Hun må ha kjørt dit for å ta toget til El Paso. Hvor bor Larry? Et eller annet sted i Bay City. Miss Flomsett kan gi dem adressen. Han har arbeidet her i firmaet tidligere. Mr. Kingsley, har de holdt tilbake noen opplysninger? Noe som er viktig? Nei, jeg har ikke holdt noe tilbake. Jeg vil vite hvor hun er. Om hun har det bra. Jeg skal finne henne. Miss Flomsett, Mr. Kingsley sier at de kan gi meg adressen til Chris Lavery. Et øyeblikk. Den adressen vi har på Mr. Lavery er 623 Alter Street. Han sluttet hos oss for et år siden. Han kan ha flyttet. Takk. Farvel, Miss Flomsett. Ha det, Blondie. Jeg fikk inntrykk av at Chris Lavery ikke vakte noen behagelige tanker hos Miss Flomsett. Alter Street lå på nordkanten i Bay City, langs den isblå bukten ut mot odden ved Malibu. Det var en gatestubb med bare 3 hus. Nummer 623 var en bungalow som klamret seg til fjellsiden som en villvin. Det var da et satans spektakel de lager. Mr. Lavery? Hva så? Jeg arbeider for Mr. Darius Kingsley. Dere kan dra til helvete begge to. Vær med dem. Redd. Hvis du ringer en gang til, så kaster jeg deg tvers over gaten. Nei, ikke vær barnslig. Du vet at jeg kommer til å snakke med deg. Og at du kommer til å snakke med meg om dette telegrammet. Satan. Ja, kom inn da. Jeg var akkurat på vei ned til stranden, så få det overstått. Bare si hvor hun er, så skal jeg ikke plage deg mer. Det skal mer til enn en privat snushane for å plage meg. Jeg får betalt for å plage folk. Fortell meg om telegrammet. Hør her, jeg har ikke reist til El Paso med Crystal. Det fortalte jeg til Kingsley. Hvorfor sendte hun deg telegram om at hun skulle gifte seg med deg? Jeg har ikke den fjerneste idé. Du har ikke tenkt å gifte deg med henne? Ok, hun har penger, men det er en alt for slitsom måte å tjene dem på. Kingsley, gi blaffen i om du stikker av med hans kone. Han vil bare forvisse seg om at hun ikke er i vanskeligheter. Hva slags vanskeligheter? Dette telegrammet betyr et eller annet. Hun er alltid full av påfunn. Dumme påfunn, noen ganger jævlige. Ja, det var meningen at jeg skulle dra opp til innsjøen, men jeg gjorde det ikke. Jeg er lei henne. Jeg hadde likt det bedre hvis du dro til El Paso og slo opp med henne der. Kan du ikke si at det var slik det skjedde? Faen, heller jeg har jo sagt at det ikke var slik. Kan du ikke huske det? Jeg skal huske det når jeg tror det. Du, kryp opp kinnskjegget ditt. Gå deg en tur, du kaster bort tiden min. Hva slags bransje driver du i, Lavery? Jeg venter innkalling som offiser i marinen en av de nærmeste dagene. Du kommer til å gjøre stort. Farvel, snushane. Og det er bare bortkastet tid å komme igjen. Jeg kommer kanskje igjen. Tror du stadig at jeg lyver? Jeg tror du har noe å tenke på. Takk for hjelpen. Jeg satt i Chrysler og spekulerte over om det var bryet verdt å engasjere noen til å skygge Lavery. Jeg fant ut at det ikke var bryet verdt. En tynn mann med mørke briller kom ut av en svart Cadillac på den andre siden av gaten og gikk opp gangveien til huset vis-à-vis Leveries. Han bar på en legeveske. På portstolpen til huset stod det Albert Olmore, doktor med. Mannen stanset og glodde bort på meg før han gikk inn. Så kom han bort til vinduet og glodde på meg. Ble borte, kom tilbake og glodde på meg igjen. Det virket litt interessant, nettopp fordi han var lege. Leger er som regel alt annet enn nysgjerrige. De vet alt. Men doktor Olmore var mer enn interessert i meg. Han var urolig. Neste gang han kom bort til vinduet, snakket han i telefonen. Så satt han seg som om han ventet. Jeg ventet sammen med ham, uten noen spesiell grunn.
En lege kan se ut av vinduet, en lege kan ha rynker i pannen, en lege kan ha bekymringer og vise at det er noe som plager ham. Leger er som andre mennesker, født til sorg. De kjemper og sliter som alle andre. Det tok omkring 5 minutter. Aha. Står du bare parkert her, eller venter du på noen? Det er altså svaret på pantomimen. Hvilken pantomime? Den nervøse nissen og telefonen. Han ringte til spanserne. Slå av motoren nå, eller så drar jeg deg ut av bilen og leker sprettball på fortømmeret. La meg få se førekortet. Ja. Har dere gutta skilt, eller er det nok å være tøff? Når jeg blir tøff, gutten min, så kommer du nok til å merke det. Det er Garmo, kriminalbetjent i Bay City politiet. Hyggelig å treffe deg, kriminalbetjent de Garmo. Her er begge sertifikatene mine. Ah, en kikker. Kan du forklare meg hvorfor du holder Dr. Aalmors hus under oppsikt? Jeg har aldri hørt om Dr. Aalmor. Og hva er det for noe snusk du driver med da? Hva? Vi liker ikke kikkere her i Bay City. Er det sant? Spytt ut nå! Er det foreldrene henne som har engasjert deg? Jeg har ikke hørt om dem heller. Den siste fyren som prøvde seg å havne i lenkegjengen. Hun prøvde hva da? Prøvde å presse ham for penger. Han ser ut som om det ikke skulle være vanskelig. Har du lyst til å bli med ned på politistasjonen? Jeg er ikke interessert i Dr. Aalmor. Jeg er for å besøke en venn. Ta bare en titt på utsikten. Og hvis jeg er her for noe annet, så er ikke det din sak. Og hvis ikke det holder, så får vi heller ta en tur på stasjonen og snakke med vakthavende fullmektig. Rent mel i posen, altså. Rent mel i posen. Nei, helvete, hele fyren er smårar, han burde gå til legen. Men stikk av, hold deg unna dette reservatet, så slipper du å få fiender. Hvordan står det til med Al Norgard? Kjenner du Al? Han og jeg jobbet sammen med en sak for et par år siden, da Vax var kriminalsjef. Det er Weber som er sjef nå. Al er i militærpolitiet. Skulle gjerne bytte ham en. Men stikk av nå, før jeg ombestemmer meg. Jeg er fortsatt svak for den tanken at han og deres kone kranglet og skilt i lag, og at han håper å komme på talefot med henne igjen. Men da må han vite hvor hun er. Ikke nødvendigvis. Forresten, vet de noe om en Dr. Aalmor? En nabo av Lavery? Albert Aalmor? Ja. Han var Crystals lege en tid. Han kom hjem til oss når hun hadde fått for mye. Flere ganger. Jeg synes han var litt for kjapp med sprøyten. Hans kone, la meg se. Det var noe med konen hans. Ja, visst. Hun tok livet av seg. Når? Jeg husker ikke. Ganske lenge siden. De tilhørte ikke min omgangskrets. Hva har du tenkt å gjøre nå? Jeg drar opp til Puma Point. San Bernardino dirrer til ettermiddagsheten. Jeg stoppet og kjøpte en krukke whisky i tilfelle jeg skulle svime av før jeg kom til fjells. Så la jeg vei på den lange strekningen opp mot Crestline og Pumasjøen. Det var en militær vaktpost ved hver ende av demningen ved sjøen, og dessuten en midt på demningen. Ellers virket det ikke som krigen hadde stort med dette stedet å gjøre. Det myldret av kanoer og passbåter på vannet. Litt lenger fremme begynte landskapet å myldre av jenter i glorete bukser og hårbånd og hodetørklær, sandaler med tykke såler og tykke hvite lår. Et par kilometer fra landsbyen slynget veien seg videre innover fjellet med et veiskilt som pekte mot Little Fawn Lake. Rett imot meg lå et avlangt vann i den tette skogen, som en duggperle på et lønneblad. I den ene enden lå et sementbasseng med rekkverk rundt. Langs vannet så jeg 3 hytter som virket avstengt og øde. Helt i den andre enden lå noe som så ut som en liten brygge og et podium. Nærmest meg lå en mindre hytte, og det var der jeg fant Bill Chess. Jeg viste ham brevet fra Kingsley. Dette er hytta til Kingsley. Den har stått av oss siden kona hans var her et par uker. Fløysten siden.
Ja, du får bare ta en titt omkring. Ja, han har vel ikke tenkt å selge? Alt til salgs i California. Ja, det skal være visst. Det ei førsteklasses hytte. Bad, dusj, ovner, komfyr på kjøkkenet. Egen cisterne med drikkevann. Hva med strøm og telefon? Strøm? Jo, jo visst. Men ikke telefon. Nevnte noe om når Mrs. Kingsley kommer tilbake? Hører hun med til inventaret? Jesus, jeg skal si den satt. Er sengene behagelige? Hvordan ville du like å få trynet fullt av knoker? Ja, den var for kjapp for meg. Hvordan kan jeg vite om sengene er behagelige? Hvordan kan jeg vite at du ikke vet det? Nå begynner jeg å lukte det. Jeg kan lukte en snushane når jeg ser inn. Har Kingsley engasjert deg for at du skal komme hit og undersøke om jeg bruker pysjen hans? Hva? Hør her. Riktig nok har jeg stivt bein. Men de kvinnfolkene jeg kan få tak i... Nå glipper du med kløtsjen. Jeg kom bare for å se på hytta. Ja, jeg beklager, Mr. Marlow. Jeg var på galeien i går kveld, og jeg har tømmermenn som 7 svensker til sammen. Jeg har vært alene den siste måneden, og nå har jeg begynt å prate med meg selv. Det har skjedd noe. Hjelper det med en drink? Hva? Har du det? Jeg har en krukke på lomma. De sier ikke noe til at vi låner glass. Jeg hadde nærmest ikke fortjent det. Se her. Her er de. La oss gå ut. Jeg liker utsikten. Det kan vel bli kjedelig å være her oppe helt mutters alene. Ja, visst. Takk. Det var fra den rette flaska. Oi. Det hjalp. Hun bare dro seg meg for en måned siden. Fredag den 12. juni, den dagen kom jeg til å huske. Men du orker sikkert ikke høre på problemene mine. Ta en til. Ja, takk. Det raker ikke meg, men jeg har masser av tid. Ja, jo, hun var en flott jente. Det var kjærlighet ved første blikk mellom meg og Muriel. Muriel? Kona. Jaha. Vi gifta oss for et år siden. Jeg traff henne på en bar. Kjærlighet ved første blikk, ja. Du vet hvordan det er med ekteskapet. Etter en stund for en kar som jeg, et null og niks, lyst til å røre på seg. Jeg har hørt at sånt skjer. Ja, her sitter jeg da, midt i smørøyet. Ingen husleie, krigspensjon, gift med den nydeligste jenta du kan tenke deg. Og så er jeg helt fra vett og skjønner ikke selv. Jeg måtte falle for den vulgære, vesle tøyta som ikke betyr mer for meg enn gresstrå. Akkurat her. Rett. Utenfor studiøra. Det behøver du ikke fortelle meg. Du skulle jo trodde at jeg i det minste hadde funnet meg en annen type. Men det vesle tøyta var ikke det engang. Hun var lysåret, akkurat som Muriel. Like høy som Muriel. Samme kroppen, samme typen. Men hun gikk rundt her i en gjennomsiktig pysj som var så tynn at jeg så puppa hennes. Og så bøy jeg meg på en drink. Og jeg er jo alt for svag for en pinne. Ja, det har alltid vært problemet mitt. Og før jeg visste ordet av det, så satt jeg der. Og flaska var tom, og øya hennes var som dyner. Jo da, senga er behagelig. Det er bare å forsyne deg. Ja, hvorfor ikke? Kan jo være det samme nå. Jeg kom tilbake over demningen. Jeg var klar som et egg i knollen. Her greide jeg å komme unna ubemerket, tenkte jeg. Men ikke faen. Muriel ikke så mye som hever stemmen, men hun forteller meg ting om meg selv som jeg ikke hadde forestilt meg engang. Det var så jævlig at jeg greide ikke å holde meg halvt edru. Så jeg kjørte til et sted nordover og drakk meg snyden sammen med et par andre dustemikkel. Da jeg kom tilbake ved 4-tida om morgenen hadde Muriel pakket og reist i meg. Det lå bare igjen en lapp hvor det sto: Beklager, Bill, men jeg vil heller dø enn å leve sammen med deg lenger. Muriel. Hva skjedde med Mrs. Kingsley? Nei,
Hun må pakke og reise samme kveld. Jeg har ikke sett henne etter det. Men jeg aner ikke hvor Muriel dro. Mrs. Kingsley dro ikke hjem. Hva? Hennes mann aner ikke hvor hun befinner seg. Så her, behold visken din. Jeg skjønte jeg hadde rett. Du er purk. Jeg skjønte det med en gang. Jøsses, er ikke jeg smart. Jeg har ikke bedt deg holde frem hjertet ditt og tømme det for meg. Kingsley behøver ikke få vite om dette mellom deg og hans kone. Hvis det ikke er mer bak enn det jeg kan se nå. Du kan dra til helvete. Jeg kan dra til helvete. Hør her, Jess. Er det noen muligheter for at din kone og Mrs. Kingsley reiste sammen? Hvorfor skulle de det? Din kone trengte vel skyss da hun dro? Nei, Muriel har sin egen bil. Jeg har en Ford med spesialutstyr på grunn av det stive beinet mitt som ble ødelagt i krigen. Vet du, er det sant at dama bare stakk av? Det virker slik. Jeg skal vete på at hun hadde masser av mannfolk. Kom noen av dem hit opp? En fyr ved navn Lavery, for eksempel? Det vet jeg ikke. Det er ingen hemmelighet. Hun sendte telegram fra El Paso om at de skulle til Mexico og gifte seg. Jeg trodde ikke at hun ville bry seg med sånn pirk som å gifte seg. Jo, han har vært her. Men det er temmelig lenge siden. Nei, jeg kan ikke være til noen hjelp. Men du kan vise meg rundt. Hva er det som ligger ved siden av moloen nede ved vannet? Ja, det er et podium. Ja, det var et filmselskap som bygget det for noen år siden, da de laget en film her. Jeg har ikke vært der borte på en måneds tid. Jeg har ikke hatt noen grunn til det. La oss ta en titt. Jeg hadde heller ingen grunn til å dra dit bort. Ingen grunn til å være spesielt interessert. Men det er jobben min å være interessert i alt. Når det gjelder Mrs. Kingsley, du så henne altså ikke dra. Eller hørte noe? Nei, har jeg sagt. Og om jeg gjorde det, så ville jeg ikke fortalt deg det. Jeg er nok en dritt, men ikke en sånn dritt. Takk for velviljen. Jeg skylder deg ingenting. Til helvete med deg og alle andre snusaner. Ja, du må ikke tro jeg ikke takker for drinken. Alt i orden. Er det noe fisk i sjøen? Ja, det er noen gamle lure øretjævler. Men de får gå i fred for meg. Ja, unnskyld at jeg hisser meg opp igjen. Alt i orden. Nei, se der du. Det er gamle bestefar. Se så stor han er, jævelen. Han burde skamme seg så tjukk som han er blitt. De treplankene under vannet, hva er det? En liten båtbrygge som du brukte før. Da demningen ble bygd, steg vannet 6 fot. Nei, se der! Det ligner en hånd. Stikke frem under plankene. Herregud, den liksom vinker. Det ligger noen under der. Men hvordan skal vi... Bli her, du. Jeg skal fikse det. Han gikk inn på land og fant en diger stein. Den må ha veid inn på 50 kilo og bar den ut på moloen. Nakkemusklene hans sto ut som tauverk under seildulk under den stramme brune huden. Du klarte det. Det kommer noe opp. En planke? Det er bare en planke. Den ploppet opp med enden i været, tippet over og traff vannflaten med et dumt klask og seilte bort. Så klarnet dypet igjen, og noe som ikke var en planke steg langsomt, som om det hadde en uendelighet av tid, noe mørkt og langt og forvridd som spant dovent rundt i vannet på veien opp. Det brøt gjennom vannflaten, lett, ubesværet, uten hastverk. Jeg så en ullgenser, svart og gjennomtrukket, en skinnvest, langbukser, og noe som este uappetittlig ut mellom buksbena og skoene. Mørkt, blondt hår fløt ut i vannet, som om det var planlagt på forhånd, og filtret seg sammen igjen. Så rullet det ut igjen. Et ansikt kom til syne, oppsvulmet, uten trekk, uten øyne, uten munn. Rundt det som hadde vært en hals, var det halvt begravet et tungt kjede med store, grønne steiner. Muriel? Herre Jesus, det er Muriel! Muriel! Thank you.
Patton er navnet. Sheriff. Det som finnes av lov på disse kanter er jeg som håndhever. I hvert fall frem til valgdagen. Ja, de kommer til å få en masse omtale. Ja, så. Hvis deres jurisdiksjon også omfatter Little Fawn Lake. Har de et askebeger? Prøv, gulve. Hold kjeft, jo! Er det noe vrøvel der oppe, junior? Det ligger en død kvinne i sjøen. Muriel Chess. Det virker som selvmord. Hun etterlot et brev hvor hun skrev at hun dro sin vei, men det kan like gjerne ha vært et selvmordsbrev. Hun er ikke særlig vakker å se på. Hun har ligget i vann en måned. Og hvor kommer du inn i dette? Navnet er Philip Marlowe. Jeg kom opp fra Los Angeles for å se på eiendommen. Mr. Kingsley har sendt meg. Og hvordan tar bildet? Han er lamslått av sjokk. Han er alene der oppe. Hvor mye brennvin har han? Bare en dråpe, jeg etterlot. Ja, bystyret bevilger ikke penger til nødbrennvin, så jeg må prøve å beslage litt tisten av pisten. Dette her skulle vi hjelpe ham. En måned, sier du? Jeg later til at jeg har kranglet. Bill stakk av for å drikke seg fulle da han kom tilbake, var hun reist. Ja, selv drikker jeg aldri. Skjønner meg ikke på slike typer jeg som ødelegger seg på flaska, som gamle Bill. Du, sett opp denne plakaten for meg, junior. Borgere, se her. Gjenvelg Jim Patton som sheriff. Enig. Han er for gammel til å arbeide. Er tilbake om en halv time. Kanskje. Ja, la oss dra opp med en gang. Vi tar med oss legen. Hold kjeft, Joe! Da vi kom tilbake til Bill Chess, satt han naken med hodet i hendene ved siden av det som hadde vært en kvinne. Han tørket seg og drakk whiskyen og avga forklaring. Men han nevnte ikke Mrs. Kingsley med et ord. Legen kunne ikke si noe om dødsårsaken eller tidspunktet. Liket hadde ligget for lenge i vannet til at det var mulig. Det var ikke lett å si hva sheriff Patton tenkte. Han bare tygget tobakk. Det ble nevnt noe om et brev, Bill. Ja, jeg har det her i lommeboka. Ja. Beklager. Men jeg vil heller dø enn å leve sammen med deg lenge. Mm. Og dette brevet virker nok så gammelt. Ja, ja. Godt mer på meg en måned. Det står ingen dato. Hun dro den 12. juni. Hun dro sin vei en gang før, stemmer ikke det? Hvem har sagt det? Ja, det har jeg glemt. Etterlot hun et brev den gangen også, Bill? Nei. Nei, jeg drakk meg full, ja. Bodde hos et kvinnfolk. Muriel var borte i uke. Sa hun hadde bodd hos venninne i Los Angeles. Hvem? Spurte aldri. Alt Muriel gjorde var som fløyelsgrøt for meg. Merker i sted å finne et lik. Strømmen skulle ha ført det bort mot demningen. Ja. Hun har gjort det selv. Helt sikkert. Muriel var flink til å svømme. Hun bare dykket under planken og pustet inn under vannet. Jeg skjønner ikke at det kan ha skjedd på noen annen måte. Jeg vil nok ikke si det. Det har vært tilfelle hvor offeret er forgiftet eller stukket med kniv eller noe sånt, og så kastet i vannet for å få det til å se ut som noe annet. Har du mange slike saker her oppe? Ja, eneste mord jeg har hatt var en fyr som ble drept med vedøksa si. Hvis du tror det er mord, kan du bare klappe på meg håndjerna. 12. juni... Var det folk i hytta på den andre siden av vannet da? Ja, spør snushanen. Ja, Mr. Marlowe har ikke fortalt noe. Ja, Mrs. Kingsley var her. Du dro sin vei den samme dagen. Du tror det var jeg som gjorde det, Petten? Vel, hva har du sett meg inn? Ja, det var jeg som gjorde det. Jeg drukna henne. Hun var jenta mi, og jeg var glad i henne. Herre dritt. Jeg vil alltid være en dritt. Jeg var glad i henne. Dere karer skjønner ikke sant. Dere kan bare la være. Bare sett meg inn. Nei, jeg har ikke tenkt å arrestere deg. Men du må bli med ned og avgi forklaring. Det er best du kleper deg. Det er kaldt der oppe. På Indian Head Hotel i Puma Point var den herlige sommersesongen i full sving. Jeg slafset i meg det som kaltes dagens rett og drakk en konjakk for å holde maten på plass.
En slank, ung kvinne med et alvorlig ansikt kom bort til bordet mitt. Jeg heter Birdy Keppel. Jeg driver skjønnhetssalongen her om dagen, og på kveldstid jobber jeg for lokalavisen The Banner. Hun rakte frem en fast, brun hånd, og jeg trykket den. Og kna, tykke blondiner hadde gitt henne et håndtrykk som en bryter. Jeg spurte om hun ikke ville sette seg. Hyggelig å treffe deg, Mr. Marlowe. Jeg hører de fra Hollywood, syndens by. Man hører som eget. Stakkars Muriel Chess. Var det de som fant like? Det var mannen hennes. Sheriff Patton kan fortelle dem alt. Hvilken bransje er de i, Mr. Marlowe? Det vil jeg helst ikke si. Vi har Los Angeles-katalogen i redaksjonen. Jeg skal ikke nevne det for noe. Det var pent av dem. Jeg skal la være hvis de ikke vil. Hvor meget koster det? Ingenting. Er de interessert i Muriel Chess? Hvorfor skulle jeg være det? For 6 uker siden så kom det en politimann fra Los Angeles ved navn De Soto hit opp. En diger brann av en fyr, jeg likte ham ikke. Han sa han lette etter en kvinne ved navn Mildred Havilland. Jaså. Han hadde et bilde av henne, men det var ikke noe politifoto. Det lignet veldig på Muriel Chess. Det virket som håret hennes var rødlig og fasongen var annerledes. Øynbrynene var nappet, og det kan forandre utseendet ganske mye, men hun så akkurat ut som Muriel. Hva fortalte de ham? Nei, det var ingen i redaksjonen som likte ham. Og hva skulle vi fortelle ham? Viste han frem politiskiltet? Det kan jeg ikke huske. Vi tok han bare for gitt. Han oppførte seg i hvert fall som en tøff storbyspanser. Var det noen som nevnte denne fyren for Muriel? Ja, det er derfor jeg gjerne ville snakke med dem. Jeg er redd for at jeg gjorde det. Hva sa hun? Hun bare lo litt forlegent. Akkurat som om jeg hadde fortalt henne en dårlig vits. Og så bare gikk hun. Det var ingen som kjente henne noe videre, eller visste hva hun hadde holdt på med før hun kom hit. Jeg håper stakkars Bill Chess ikke kommer i vanskeligheter på grunn av dette. Jeg vet ikke mer enn dem. Du skal ikke begynne å spille her snart. Jeg dro bort på telegrafstasjonen og ringte Dennis Kingsley. Han hørtes passelig sjokkert da jeg fortalte om Bill Chess og Muriel. Gode Gud. Stakkars fyr, han må jo være nedbrutt. Virker det som... De må legge på 45 cent til. Ja, ja, ja. Hallo, Kingsley? Ja? Virker det som hva? Virker det som han har myrdet henne? Jeg tror sheriffen her oppe har en mistanke om det. I alle fall blir det likskue, og da må jeg fortelle hvorfor jeg er her. På hjemveien kjører jeg innom hotellet hvor deres kone satt i en bilen sin og ser om jeg kan plukke opp noe. Kjente Mrs. Kingsley Muriel Chess? Vil ikke forundre meg. Crystal her for det meste omgjengelige av seg. Jeg visste knapt hvem Muriel Chess var. Hva med det? Har de noen gang hørt om noen som heter Mildred Havilland? Hvem? Mildred Havilland. Nei, burde jeg det? Så fort jeg stiller dem et spørsmål, svarer de med et spørsmål. Nei, det er ingen grunn til at vi skulle kjenne Mildred Havilland. Jeg ringer i morgen. Jeg også. Ja. Du la på 5 cent for mye. Kjøp deg ny kjole. Jeg ventet til det ble mørkt, så kjørte jeg tilbake til Little Fawn Lake. Det var ingen lys i hytta til Chess. Under den klare, stjernestrødde himmelen trasket jeg bort til den. Det var helt stille. Det satt et beist av en hengelås på døra, så jeg fant et vindu i stedet. Jeg fikk en idé, men jeg kan alltid prøve å glemme den. Jeg hørte bilen din, men jeg hørte ikke deg. Du går riktig pent og stille. Det er mange privatdetektiver i Los Angeles-katalogen, men bare en som heter Marlowe. Du tok ikke bry med å fortelle det selv. Beklager hvis det plager deg. Det er ikke så lett å plage meg. Du hadde vel tenkt å gjennomsøke hytta? Ja. Jeg har gått gjennom alt nok så grundig. Hvem er det som har engasjert deg? Dearest Kingsley.
for å finne hans kone. Hun startet herfra, så jeg tenkte jeg skulle gjøre det samme. Overhovedet ikke interessert I Bill Chess? Overhovedet ikke. Hvorfor vil du da gjennomsøke hytta? Bill Chess I vanskeligheter. Hvis han ikke tok liv av sin kone, kan det være et eller annet her som peker I den retningen. Som hva da? Når en kvinne har tenkt å dra sin vei, tar hun med seg en del personlige ting. Burgel dro ikke sin vei. Da skal tingene hennes fremdeles være her. Men det burde Bill lagt merke til. Med mindre han kvittet seg med dem. Hva med bilen hennes? Kan han ha kjørt den, han som har et stivt ben? Det kan han. Og den ikke her. Nei. Dette ser slemt ut for Bill. Han kan ikke ha brent opp bilen, eller begravd den, eller etterlatt den I byen. Så det skulle være rimelig å anta at han har gjemt den I skogen, ikke lenger unna enn at han kunne gå tilbake igjen med de personlige sakene hennes. Men det kan likevel være selvmord, hvis det hun som har gjemt bilen. Selvmord som hevn. Nei, det stemmer ikke med mine enkle tanker om menneskenaturen, junior. Jeg kan tenke meg at hun hadde til hensikt å dra sin vei. Hun skrev brevet, men han var full. Han så rett og kverket henne. Hva slags kvinne var hun? Det riktig søt jente når hun staset seg opp. Et ansikt som holdt på hemmelighetene sine. Bill sier hun kunne bli skikkelig forbannet, men jeg så aldri noe til det. Bill derimot... Lignet hun på Mildred Havilland? Yes. Jeg må sannelig ta en titt under senga, for jeg legger meg I kveld for å se om ikke du ligger der. Hvem fortalte deg det? Birdie Kaplan. Vet du hva? Den digre fyren viste frem bildet til så godt som alle I byen før han viste til meg. Og da ble jeg forbannet. Og da gjorde jeg en av mine bommerter. Jeg sa til ham at jeg ikke hadde sett noen som så ut som dama på bildet. Det var ikke vært så dumt å tenke, du Marlow. Jeg fant bilen, ikke langt herfra, to kofferter pakket I all hast. Og kan du gjette hvor jeg fant dette? Ankelkjede, gullenke med lås. Noen kvinner tar den aldri av seg som en giftering. Nei, den klippet av, og det mangler en bit. Jeg fant den her, I denne meliskrukka. Hvis Chess hadde klippet den av, ville han ha slengt den I vannet. Det var Muriel som ville beholde kjede, og samtidig gjemme det for Bill. Hvordan det? En meliskrukke, typisk kvinnelig gjemmested. Smart, tenkt sheriff. Jeg kom tilfeldigvis til å velte krukka like før du kom, og da falt kjede ut. Du så ikke godt nok etter. Og hva fant du? Resten av lenken. Låsen og et lite gullhjerte. Synet ikke lenger som det har vært. Kan du lese hva det står ingravert, junior? Til Mildred fra Al. 28. juni 1938, evig din. Ja, jeg skjeller hvis det så til en unnskyldning. La det til at du har en teori om dette også. Jeg nok så sikker på at Bill Chess ikke visste at Muriel egentlig het Mildred Havilland. Det noen fra fortiden som har kommet hit og funnet henne. Hun døde to uker etter at henne DeSoto prøvde å oppspore henne. Hva har vært noen med lokalkjennskap som har gjemfengt bilen? Hun ble overtalt til å reise bort. Hun skrev brevet. Deretter var det noen som kverket henne og senket henne I vannet. Ikke utenkelig. Når du ikke orker mer, får du bare si fra. Det skal jeg gjøre, junior. Kanskje du da kan fortelle meg hvem som gjorde det? Jeg kjørte ned til Prescott Hotel I San Bernardino. Hotellgutten, som var lang og gul og iskald som en skive kylling I aspik, geleidet meg opp på rommet. Her det, sir. Temmelig tettsittende rom. Dere hadde ikke noe mindre. Jeg hadde flaks som har fått et værelse I det hele tatt. Denne byen revner jo snart I sømmene. Hent opp en whisky, et par ingefærøl, is og glass til oss. Til oss? Hvis du ikke avholdsmann. Jo da, jeg jo det. Men ikke så sent på kvelden. Jeg måtte gå sidelengs inn på badet og vaske meg I vannet som skulle vært kaldt, men var lunkent. Det stanset svetten I nøyaktig to minutter. Da var hotellgutten kommet opp igjen med forsyningen. Han tømte drinken sin og så på meg, mens jeg la opp en hånd med dollarsedler på sengen.
Det må virkelig unnskylde meg, sir, men jeg tenkte at de kanskje kunne være purk. Noen ganger sett en purk legge kabal med sine egne penger. Du kan si jeg etterforsker. Ja, klart jeg begynner å bli interessert, men det ikke noe særlig test til å huske. Vi prøver en dag du får tankene dine. Hva heter du? Ja, det er Tex. Tex fra Houston, Texas. Fra Amarillo. Og dette her, det var en jævlig god whisky. Hva kan jeg stå til tjeneste med? Fredag 12. juni. Sent på ettermiddagen eller kvelden? Da var jeg her. Jeg hadde vakt en dag fra klokka 6 til midnatt. En lyshåret kvinne. Slank, pen. Kjørte en Packard registrert på Crystal Kingsley. Den står fremdeles i garasjen her på hotellet. Hun ble antagelig så lenge at hun fikk første tog til El Paso. Tenk på det. Og du innkasserer nok en dollar. Ja vel, jo takk. De forsvinner ned i lommen din med lyden av to kålormer som slåss. Altså, hun spiste middag her. Men hun hadde ikke noe værelse. Hun hadde på seg en svart og hvit drakt. Mest hvit. Og hun tok drosje til stasjonen. Ta en titt på dette fotografiet. Nei. Jeg kan ikke svare om det er henne. Du vet at når de forandrer sminke og klær og hårfasong, så er alle disse blondiner helt like. Men... Hva er det? Er du interessert i den fyren der som er sammen med henne på bildet? Ja. Ja. Han pratet med henne i resepsjonen. Så spiste han middag med henne. Og ble med henne i drosjen. Hva mer? Nei, jeg fikk det inntrykk av at hun ikke var det minste begeistret over at han kom bort til henne uten videre på den måten der, du skjønner hva jeg mener. Takker. Her er en femmer for bryderiet, Tex. Ja, det er bare hyggelig. Ny topphold da, og skulle det være noe senere, så... Jeg hadde ikke blitt her om jeg fikk penger for det. Jeg drar tilbake til Hollywood, hvor det er svalere. Jeg drømte at jeg befant meg dypt nede i iskaldt grønt vann med et lik i armene. Liket hadde langt lyst hår som fløt ut foran ansiktet mitt. En enorm fisk med bulende øyne, oppsvulmet kropp og skjell som skinte av forrottnelse, svømte rundt og gliste som en gammel levemann. Jeg holdt på å kvele seg mangel på luft. Jeg våknet med munnen full av laken og med nevene i et fast grep i sengen. Jeg følte meg bedre da jeg hadde fått i meg litt frokost. Hva gjelder det? Førstebetjent Greer, hovedpolitiets kriminalavdeling. Kan jeg komme inn? Stig på. Kaffe? Takk, jeg spiste frokost for 2 timer siden. Vi er blitt underrettet om at de var til stede ved dette likfunnet oppe ved Puma Point. Vi ble bedt om å ta en sjekk. Selvsagt. De er rent rulleblad, så vidt vi kan se, men det var jo noe av et sammentreff. At en mann i deres bransje skulle være med på å finne like. Ja, jeg er litt av en heldiggris sånn. Så jeg tenkte jeg skulle stikke innom og si hallo. Hallo. Litt av et sammentreff. De var der oppe i, hva skal vi kalle det, forretninger? Om jeg var, så hadde de ingenting å gjøre med den døde kvinnen, så langt jeg vet. Men sikker er de ikke. Til man er ferdig med en sak, kan man aldri vite hvor omfattende den er. Ikke sant? Nettopp. Jeg vil gjerne kunne stole på at de underretter oss dersom... Saken skulle vise seg å omfatte den døde kvinnen. Det håper jeg de kan stole på. Men inntil videre vil jeg ikke si hvorfor de var der oppe. Tror du jeg lyver? De misforstår, Mr. Marlowe. Vi bare foretar undersøkelser, ren rutine. De burde være erfaren nok til å vite det. Jeg ville sette pris på om de sier ifra hvis de må ut av byen. Det skal jeg. Jeg finner veien ut selv. Farvel. Farvel. Kan jeg få snakke med førstebetjent Greer i kriminalavdelingen? Førstebetjent Greer er ikke til stede. Kan jeg snakke med noen annen? Er De Soto inne? Hvem? De Soto. Et øyeblikk. Hva er dette for noe? Vi har ingen De Soto her. Hvem er det som ringer? Hva?
Lane-kompaniet. Dette er Miss Frumsett. God morgen, Miss Frumsett. Marlowe her. God morgen. De vil snakke med Mr. Kingsley. Han har kanskje ikke kommet ennå. Han kom nettopp. Et øyeblikk. Deres Kingsley herre, hva fant du ut på hotellet, Marlowe? Jo, da hun har vært der. Og Lavery kom også dit. De spiste middag sammen og dro i drosje til jernbanestasjonen. Du skjønte at han løy. Noe mer? Jeg har hatt en spanser på besøk, angående affæren oppe i innsjøen. Rutinesjekk. Og hva har de tenkt å gjøre nå? Ta en liten runde med Lavery igjen. Hvor er det? Denne andre saken. Tragisk som den er. Har ikke vi noe med, selvsagt. Ikke med mindre deres kone visste noe om den. Hør her, Marlowe. Jeg forstår at detektivinstinktet deres gjerne vil lage en kompakt knute av det hele. Men livet er ikke slik. Ikke slik jeg kjenner det. La politiet ta seg av affæren til ekteparet Chess. Og konsentrere dem om ekteparet Kingsley. Ok. Ja, det er ikke meningen å være autoritær. Haha. Fotografiet jeg hadde av Crystal Kingsley forestilte henne på badestranden sammen med Chris Lavery. Kvinner ser annerledes ut på en badestrand. Jeg dro ut til Bay City. Jeg kunne ikke bestemme meg for om jeg skulle ta i Lavery med en fjær, eller om jeg skulle benytte knyttneven og en skarp tunge. Jeg fant ut at jeg ikke hadde noe å tape ved å bruke silkehandsker. Da jeg kom til Leverys hus, var døren ulåst. Ingen kom da jeg ringte, og jeg gikk inn. Behansket hånd kom til syne bak et forheng like ved trappen. Hånden holdt en pistol, og den pekte mot meg. Så kom resten til syne. En merkelig utseende kvinne med alt for mye sminke, brunt hår og lilla hatt. Jeg så på pistolen og lot være å skrike. Jeg ville bare ha husleien. Han har alltid vært en ryddig og pålitelig leieboer. Jeg ville ikke at han skulle komme for langt på etterskudd med leien. Hvor mye skylder han? For 3 måneder, $240. Og det er ganske rimelig for et sted som dette. Han lovet meg en sjekk nå i formiddag over telefonen i går aftes. Og de er kanskje eieren? Hvem trodde de jeg var? Jeg tenkte de kanskje var eieren. Jeg er Mrs. Fallbrook. God dag, Mrs. Fallbrook. Bistående! Unnskyld. Og hvem er de? Om jeg tør spørre? Jeg kom i anledning avdragene på bilen. Ligger han etter med betalingen på den også? Ja, det er lettere for dem. De kan jo bare ta tilbake bilen. Det koster tid og penger å kaste ut en leieboer. Jeg gikk hit også for å spare staten for bensin og bilgummi. Vil de være så snill å ta denne pistolen? Jeg får olje på hansken. Takk, jeg skal ta den. Ja, det var merkelig. Jeg fant den på trappen. Har den vært brukt? Er det noen grunn til det? Det hender at folk gjør det. Er ikke Lavery hjemme? Nei, og jeg synes ikke det var pent av ham. Han lovet å gi meg en sjekk. Ja, Mrs. Fallbrook, la oss ikke leke lenger, selv om jeg liker det ganske godt. Denne pistolen er tom. Den har nylig vært avfyrt. De har vel ikke skutt han fordi han ikke betalte husleien? For en motbydelig insinuasjon. Jeg liker ikke oppførselen deres. Ja, har de sett henne rundt? Jeg kom nettopp nå. Jeg har da rett til å holde øye med mitt eget hus. Ja, visst. Nettopp. Hva heter de? Sa de? Sherlock Holmes. Jeg synes de sa det gjaldt avdragene på bilen. Er pistolen deres? Jeg fant den på trappen. Det er deres forklaring. Ja. Og nå foretrekker jeg at de går. Ja, de skulle ikke latt meg se at pistolen er tom. Hvordan kan de våge? Før de gjorde det, var det de som hadde alle kortene. Åh, de er en motbydelig fyr. Hvordan kan de våge å komme med en slik fornærmelse? Jeg prøver ikke engang. Jeg vil ikke oppholde meg et øyeblikk lenger i dette huset her sammen med dem. Det er noe fullstendig galt med dette huset. Lavery! Lavery! Chris Lavery hadde ikke sovet alene. Det lå en tynn silkepyjamas på sengen. Det stod kosmetikk på toalettbordet. Det hang kvinneklær i skapet. Deriblant en svart og hvit drakt. Mest hvit.
Døren til badet var låst. Jeg merket en stram, besk lukt. Det var to kulehull i murpussen ved siden av vinduet, og ett i det melkehvite vindusglasset, og så var det to kulehull i Lavery, som lå på gulvet i dusjen. Jeg ser henne for meg der hun står med pistolen. Han ser på pistolen, og hun skyter. Hun bommet med de tre første skuddene. Det virker umulig å bomme på så kort hold, men slik skjedde det altså. Kanskje det er noe som skjer hele tiden. Jeg har sett så lite av den slags. Jeg har ikke vært så mye omkring. Man kan forsøke å kaste seg over henne og ta en sjanse hvis man er av den typen. Men det er mest sannsynlig at du stivner av skrekk hvis du er som folk flest. Så går du bakover i dusjen, men så er det ikke mer plass. Og så smeller to skudd til. Og du glir nedover langs veggen, og øynene dine viser ikke frykt lenger. Jeg bøyde meg og la hånden på ham. Han kunne ikke vært kaldere eller stivere. Inne på soverommet fant jeg et damelommetørkle under hodeputen. Det hadde initialene A.F. Adrian Fromsett. Jeg tok det med meg. Jeg fant ikke noe annet av interesse. Ute var det solskinn og stille. Det var ingen grunn til uro. Det er bare Marlowe som har funnet dagens lik. Marlowe med dagens mord, som han gjerne kalles. De pleier å la likvognen følge ham på jobben. Men ellers er han en kjekk og grei kar på sin litt spesielle måte. Og han har en klient han må beskytte. Kingsley. Sidney Marlowe. Tal lavt. Biblioteket her i atletklubben er utelukkende beregnet til middagsvil. Merdivine. Da jeg engasjerte dem var det for å unngå bryderi. Men de har skaffet meg mer enn jeg hadde fra før. De tvang meg til å bryte en viktig avtale. Hun har skutt ham. Hva? Lavery hadde en kvinne hos en natt. I morges skjøt hun ham ute på badet. Store gud! Tal lavt. Hvorfor på badet? Hvorfor ikke? Hvor er en mann mindre på vakt? Er de sikre på at det var en kvinne? Nei, det kan selvsagt ha vært arrangert for å få det til å se sånn ut. De kan ha skutt ham. Jeg er et civilisert menneske. Har dere sko med våpen? Ja, men... herregud! Det er en liten automatpistol. Var det de som anskaffet den? Nei. Nei, jeg tok den fra en full mann som veivet rundt med den i et selskap. Herlig. Vil de kjenne igjen pistolen? Det aner jeg ikke. Er det denne? Beklager. Den er akkurat maken. Jeg aner ikke hvilket serienummer den hadde. Jeg hadde håpet det. Det hadde bekymret meg hvis de hadde husket det. Den kjeltringen lever i. Jeg kan tenke meg at han droppet henne, og at hun ikke tålte det. Dette skjønner jeg ikke. Motivet vil ikke være tilstrekkelig for dem, for de er et sivilisert menneske, men det er nok for henne. Kvinner er mer oppfarende enn menn. Jeg trenger et bedre motiv. Marlowe, denne pistolen er registrert på min hustru. Vi må ikke la politiet få tak i den. Hvert innen en Mrs. Forbrook var der for å hente husleien. Hun kan fortelle det til politiet. Store Gud! Gjør hun det? Hun fant bare pistolen, ikke like.
Kanskje hun har glemt alt sammen. En merkelig kvinne. Den sjansen må vi ta. Det skal de ikke tape på, Marlowe. Jeg kan ikke dekke over et drap, selv ikke for en bonus på 10 dollar. Jeg hadde tenkt meg 500. Hva hadde de tenkt å få igjen for pengene? Jeg kan ikke få meg til å tro at Crystal har gjort dette. Er det noen andre tegn som tyder på at hun kan ha vært der? En svart og hvit drakt hun etter skigene skal ha på seg San Bernardino, og kanskje fingeravtrykk. Hva slags parfyme bruker hun? Gildelein Regal, selvfølgelig. Champagne blant parfymer. Hvordan er den? Ja, selve basis er en type sandeltre. Soveværelse stinker da den. Stinker? Den koster 30 dollar for 30 gram. Det luktet mer som 3 dollar liter. Men jeg er jo ingen ekspert. Marlowe, jeg engasjerte dem for å beskytte meg og min hustru. Hvis hun trenger det. Og dømme etter en politimann jeg traff nede i Bay City, kommer de til å gripe den første de ser og hamre løs med køllene. Hun blir den første de ser. Det er vanskelig å tro at hun kan ha vært så tåpelig. At hun har etterlatt seg så mange spor. De sier hun er oppfarende, lettsinnig, tåpelig. Dette er et drap begått i affekt. Det blir avfyrt 5 skudd og bare 2 traff. Det eneste jeg kan gjøre er å dra bort og legge tilbake pistolen og tilkalle politiet. I verste fall kan de bevise at hun drepte ham. I beste fall finner de henne før jeg greier det, slik at jeg kan bruke kreftene på å bevise at det ikke var henne. Går de med på det? Bevis det. Og de 500 er deres. Ja vel. Hvor godt kjente deres sekretær denne Lavery? Hva? Miss Fromsett? Hva er det de mener? Hva har hun med dette å gjøre? Det må de fortelle meg. Han arbeidet for oss. Hun kjente ham ganske godt den gang, ikke nå. Ja, hun kjente forresten alle disse menneskene. Også naboen til Lavery, Dr. Olmore. Og Olmores hustru, hun som tok livet av seg. Er de svak for Miss Fromsett? Jeg skulle gjerne ha giftet meg med henne i morgen, hvis jeg kunne. Jeg får snakke med henne. Hvis de hører noe fra politiet, så vet de ingenting om at Lavery er død. De har ikke snakket med meg. Politiet må tro at jeg nettopp har funnet like når jeg ringer og melder fra. Ikke gå i noen felle. De kan stole på meg. Jeg kan håndtere dette. La oss gå. Nå skjønner jeg hvorfor dette stedet kalles atletklubben. Resepsjonen til Gilliland kompaniet så enda tommere ut en dagen i forveien da jeg kom der for første gang. Den lille dunete blondinen var på plass ved skrivemaskinen, og jeg hilste ved å rette pekefingeren mot henne som et revolverløp. Hun hadde ikke hatt det så moro på en uke. Agent Fromsett så kjølig avventende på meg. Mr. Kingsley er dessverre ikke inne. Jeg har nettopp snakket med ham. Hvor kan vi snakke sammen? Snakke? Det er noe jeg må vise dem. Å, ja vel. Forretninger. Det gjelder Mr. Kingsley. Da kan vi like godt gå inn på hans kontor. Parfymen deres, Gilliland Regal. På min lønn? Jeg sa ikke noe om gasjen deres. De er ikke en kvinne som må kjøpe parfymen sin selv. Nå vel, det er den. Og når sant skal sies, kan jeg ikke fordra å bruke parfyme på kontoret. Men Mr. Kingsley vil at jeg skal gjøre det. Har han fortalt dem hvorfor han har engasjert meg? Ja. Og om de bare visste hvor mye han har lidd på grunn av sin kone. Men det kan være det samme. Han er et storartet menneske. Kjenner de familien Olmore? Jeg har truffet Mrs. Olmore noen ganger. Hjemme hos Lavery? Jeg tror ikke det er noe som angår dem. Men det tror jeg. Ja vel, hjemme hos ham. Men Mrs. Olmore er død. Hun tok livet av seg for 1,5 år siden. Er det noen tvil om det? Har de noen spesiell grunn til å spørre om det? Dr. Olmore var så nervøs at han tilkalte en sivilkledd politimann fordi jeg stod parkert utenfor huset hans. Og politimannen, DeGarmo, syntes det var lurt å gi beskjed om at den forrige som prøvde å presse ham havnet i buret. Hvis de kan forklare meg hvorfor, har jeg fått en grunn. På den tid jeg kjente Chris, var jeg en gang i et selskap hos ham. Ja. Et nok så blandet selskap, må jeg si. Florence Olmore var der. Hun var en av disse hoftevrikkende, glatte kvinnene som viser frem leggene sine og ler høyrøstet. Det var en herre der som fleipet med henne om hvordan ektemannen drev legepraksisen. Olmore var en slik lege som sprang omkring hele natten og satte sprøyter på de lokale racerne for at de skulle slippe å møte lyserøde elefanter til frokost. Hun svarte at det interesserte henne ikke hvor han fikk pengene fra, så lenge han tjente tilstrekkelig. Så spurte denne mannen hvor han fikk tak i all narkotikaen, hvis han ikke hadde forbindelser i underverdenen. Ja. Hun ble rasende på ham og slengte en drink i fjeset på ham.
Noen uker senere var det at Chris Lavery kom hjem sent på natten og fant henne død i garasjen med bilmotoren i gang. Det ble tiet ihjel i avisene. Var det selvmord? Mrs. Olmo laget en scene en annen gang også. I Lou Condys spillekasino. Condy var nok den rette forbindelsen, ja. Condy ringte til Dr. Olmore. Han satte en av sine raske sprøyter på henne slik at hun skulle roe seg ned. Så dro han videre til en pasient det hastet med. Condy kjørte Mrs. Olmore hjem, og kontorsøstren la henne til sengs. Hun måtte bæres. Men likevel sto hun sammenatt opp, gikk ned i garasjen og... Og det ble altså hysjet ned. Noe som kan bety at Dr. Olmore tok livet av sin kone for å beskytte seg. Foreldrene hennes engasjerte en privatdetektiv, men han ble tatt for fyllekjøring. Ja, og havnet i lenkegjengen. Visste Lavery alt dette? Jeg vil helst tro at pengeutpressning var et av de skittende knepene Chris ikke benyttet seg av. Jeg tror det er alt jeg kan fortelle deg, Mr. Marlowe. Kjenner du igjen dette lommetørkle? Initialene er tilfeldigvis de samme som mine. Jeg fant det i sengen til Lavery i dag. Så de har altså tenkt å være ekkel allikevel? Er det deres? Ja. Jeg må ha mistet det der en gang. Han har antagelig lånt det til en annen kvinne, eller flere andre kvinner. Det er ikke pent sagt om en død mann. Død? Er Chris død? Skutt av en kvinne som var der i natt. Og de venter altså at jeg skal komme med opplysninger om dette. Hør, Miss Fromsett. Jeg vil gjerne være slik de vil ha meg. Glatt, fjern og høflig. Men jeg får aldri lov til det, hverken av klientene, politiet eller motstanderne mine. Uansett hvor mye jeg prøver, ender jeg opp i sørda med tommelfingeren i øyet på en eller annen. Når ble han skutt? I morges, han sto opp. Han sto alltid opp sent. Jeg var her klokken 8:30. Ja, jeg trodde heller ikke at det var de som hadde skutt ham. Kvinner tar så vanvittig feil av menn. Den stakkars egoistiske, tarvelige, ekle, flotte, upålitelige fyren. Død og kald og borte. Vet politiet det? Nei. Vet Mr. Kingsley om lommetørkleet? Bare de og jeg vet det. Og vedkommende som la det der. De er ikke en slik kvinne som ligger i en lommetørkle under puten til en mann. Pent av dem å tro det. Jeg kan være hyggelig også. Ikke bare ekkel. Hvem har drept ham? Klærne til Crystal Kingsley ligger der. Så Mr. Kingsley skal ikke engang spares for det? Det kan ligge noe annet bak. Det kan ha en forbindelse med Dr. Olmore. Det skjønner jeg ikke. Hva med lommetørkle? Vask det. Han hadde sikkert skuffen full av damelommetørkle. Takk. Nå vel, det er best jeg drar bort og oppdager like. Jeg ringte politiet, og to uniformerte konstabler dukket opp. Heldigvis kom kriminalsjefen før de rakk å slå meg ned og sette håndjern på meg. Han var en tynn, middelalderende fyr med skjev nese og et kronisk trett utseende. Bak ham fulgte en sværing med sandfarget hår, metallblå øyne og barske furer i ansiktet. Det var han som ikke hadde likt at jeg stod parkert utenfor hos Dr. Olmore dagen i forveien. Det er kriminalsjef Weber. Dette er min neskommandine, De Garmo. Så, de er denne privatdetektiven fra Los Angeles, Marlowe. Det betyr vel at hele saken skal forkludres. Kjente de denne Lavery-typen? Hadde de med kikkerten for noe? Jeg sonderte ham. Hvem har rørt pistolen? Det er jeg. Og forkludret alt. Visste de ikke bedre? Da jeg tok den, visste jeg ikke at det var begått en forbrytelse. Jeg fant den på trappen. Han fant den på trappen? Få dette inn i skallen, Marlowe. De kom fra storbyen, de tror de er smart og tøff. Men bare ta det med ro. Vi kan takle sånne som dem. Vi driver ingen politisk tøvtrekking her nede. Ikke her i Bay City. Hør her, sjef. Lavery var en skjørtejeger. Jeg mener hele opplegget tyder på at det står et kvinnfolk bak. Privatdetektiver jobber med skilsmissesaker. Så sett at vi lar ham få bli med på dette og ikke prøver å skremme vett ham. Ja, om jeg skremmer ham, så ser jeg ikke noe tegn til det. Prat med ham, De Garmo. Jeg stikker om på å høre hva rettsmedisinen har funnet ut. Skal jeg fortelle om samtalen vår i går, De Garmo? Eller var det en privat transaksjon? Bare fortell om det hvis du har lyst.
Jeg beskyttet en av byens borgere, det jobben min. Dr. Olmore? Du sa at du ikke kjente ham? Det var i går, før jeg visste om historien som lå innpakket og lagret bakerst i skuffen. At det var Lavery som fant Mrs. Olmore da hun lå død i garasjen. Og at han kanskje prøvde seg på pengeutpressning. Noe som kan ha vært et motiv for at han nå myrdet. Er det noe i den teorien at Dr. Olmore tok livet av sin kone og sto sterk nok til å få det dysset ned? Si det en gang til. Da slår du meg en gang til. Si det en gang til. Sto han sterk nok til å få det dysset ned? Si det en gang til. Nei, det kunne hende du bommet. Hvis du snakker slik til en politimann, så vet du hva som skjer. Du kommer til å våkne opp i en bakgate mens kattene glor på deg. Jeg skal huske det. Hei, hei. Hva er det dere som holder på med? Ja, ingenting. Vi knytter evig vennskapsbånd. Nå vel, Marlow. Fortell meg hva de fant her, og hvorfor. Og hopp ikke over noe. Den andre drinken fra kontorflasken hjalp ikke mer enn den første. Den tredje var heller ikke til stor hjelp. Neonlysene fra gaten kastet et kveldsskjær inn på kontoret mitt. På dette tidspunktet ville Weber ha snakket med Kingsley, og hans kone ville være etterlyst av politiet. Ren rutine. En nok så ekkel historie om to nok så ekle personer. For mye erotikk, for mye alkohol, for mye intimiteter. Noe som hadde endt i et vilt hat, en impuls til å drepe, og til slutt i et dødsfall. Jeg syntes det virket alt for enkelt. Jeg åpnet posten. Det var et brev fra Edwin Fromsett, levert med bud. Om det kunne være til noen hjelp, vedla hun adressen til Florence Olmores foreldre, skrev hun. Jeg vasket hendene og skvalpet kaldt vann i ansiktet. Den røde flekken på venstre kinn var borte, men jeg var stadig litt hoven. Jeg betraktet de grå lokkene i håret. Det begynte å bli en god del grått. Ansiktet hadde et sykelig uttrykk. Jeg likte slett ikke det ansiktet. Jeg gikk tilbake til skrivebordet og leste brevet fra Miss Fromsett en gang til. Jeg glattet ut på bordplaten, snuste på det, brettet det og la det i jakkelommen. Jeg ble sittende og lytte til aftenen, som gradvis stilnet av utenfor vinduene. Og langsomt ble jeg roligere, sammen med den. Olmore var og er narkotikalege. Vår datter Florence sa det rett ut til oss, mens han hørte på. Han likte ikke det. Hva mener du med narkotikalege, Mr. Grayson? Jeg mener en lege hvis praksis består hovedsakelig av mennesker som lever på samme budets rand, som har beroligende midler og narkotika hele tiden. En moralsk lege ville føle sine forlange at de legger seg inn på et sykehus. Men ikke Dr. Olmore-typen. De fortsetter så lenge som pengene strømmer inn, så lenge pasienten i live og noenlunde ved sin forstand. Ja, selv om han blir narkoman. En lukrativ geskjeft. Og farlig, skulle jeg tro. Jeg vet at det vondt for dere å snakke om dette, men en liten gjennomluftning kan neppe skade. Dere har alltid trodd at han myrdet henne, ikke sant? Fantes det bevis for det? Eller var det bare det at dere ikke likte ham? Det fantes nok bevis. Det ble sagt i hvert fall. Men vi fikk aldri vite hva det var. Det sørget politiet for. Og den som sa det var privatdetektiven dere engasjerte. Han ble arrestert og dømt for fyllekjøring. Ja, det stemmer. Men han fortalte aldri hva han hadde funnet ut. Nei. For meg kan det høre som han ikke riktig kunne bestemme seg for om han skulle gi det til dere, eller bruke det til å presse doktoren. Jeg fikk ikke inntrykk av at Mr. Talley var sånn. Han var en stille, beskjeden mann. Hva skjedde egentlig med Mr. Talley? Gikk han i en felle? Det tror jeg det kan være liten tvil om. Hans kone var svært bitter. Hun sa at han hadde fått en forgiftet drink i en bar av en politimann. Det sto en politibil parkert på den andre siden av gaten, og han rakk bare å kjøre noen meter før de tok ham. Ja, jeg liker dårlig å mistenke politiet for uærlighet, men slike ting skjer, og alle vet det. Kanskje de hadde gjort en feil under etterforskningen av deres datters død, og ikke ville at Halley skulle avsløre det. Det kunne føre til hoderulling. Hvis de mistenkte ham for å ha utpressning i tankene, ville de ikke være så nøye med hvordan de ble kvitt ham. Hvor er han nå? Dersom det fantes noen konkret ledetråd, må han enten ha funnet den eller vært på spor av den. Vi vet ikke hvor han er. Han fikk 6 måneder, men det må han ha sonet for lenge siden. Hva med hans kone?
1618 Westmore Street, Bay City. Justus og jeg sendte henne noen penger. Hun satt svært trangt i det. Hvis doktor Olmore drepte deres datter, hva skulle motivet være? Lawrence var en vill og vanskelig pike. Ødsel, skaffet seg stadig tvilsomme venner. Snakket for høyt og for mye. En slik kone kan bli farlig for en mann som Albert S. Olmore. Men vi tror ikke det var hovedmotivet. Eller hva, Lotte? Det later til at han hadde en affære gående med kontorsøsteren sin, og at Florence hadde truet ham med offentlig skandale. Det kunne han ikke ta sjansen på, selvsagt. En skandale kan lett føre til en annen. Og hvordan utførte han mordet? Med morfin, selvsagt. Han hadde det alltid tilgjengelig. Var ekspert i å bruke det. Så da hun var i koma, plasserte han henne i garasjen og startet bilmotoren. Etter hva jeg har hørt, var det doktor Olmores kontorsøster som la Mrs. Olmore til sengs den kvelden. Var det henne han sto i med? Et øyeblikk. Vi møtte aldri pikebarnet, men hun hadde et pent navn. Mildred, et eller annet. Kan det ha vært Mildred Haviland, Mrs. Grayson? Ja, visst. Det var det. Mildred Haviland. Mildred Haviland. Damen som lignet på Muriel Chess. Den døde kvinnen i sjøen. God aften, frue. Er Mr. Tally hjemme? Hvem er det som spør? Er det Mrs. Tally? Kan ikke betale, mister. Jeg skal bare snakke med deres mann. Jeg har noe til ham. Det høres kjent ut. Gud, så kjent. En gang hadde han også noe. Han kan få det tilbake hvis han spiller kortene sine riktig. Hvis det er sånn, kan det like gjerne glemme han med en gang. Han kommer ikke hit igjen. Jeg er trøtt. Jeg er fryktelig trøtt. Stikk av, mister. Vil de hjelpe med litt penger? Bare lukt. Kom inn, mister. Kom inn og kjenn lukta av sigarrøyken. Vi har vært her i 2 timer. Ventet og gravd og spurt. Jeg er trøtt. Trøtt av politifolk. Trøtt av... Mrs. Tally. Jeg har ingenting å fortelle. Jeg ville ikke sagt noe selv om jeg hadde noe å fortelle. Jeg bor her i byen, mister. I Bay City, om man kan kalle det for å bo. Det er det livet jeg har. Jeg vil ha fred og ro. Gå deres vei, før jeg begynner å skrike. Nå! Ja, her er kortet mitt, Mrs. Tally. Ring meg hvis de skulle ombestemme meg, litt snill. Det sto en bil på den andre siden av gaten, med parkeringslysene på. I det jeg svingte ut fra fortauet, fulgte den etter meg. Jeg tråkket på gassen, men den kom stadig nærmere. Side av byen, fabrikker og opplagstomter. Jeg tenkte ikke på å komme meg unna. Jeg ville bare tilbake til hus og mennesker som kunne se og huske hva som hadde skjedd. Mister, ut av bilen. Hva er det nå da? Skjønner du ikke at det er politibil når du hører sirena? Ut! Førekortet. La meg se førekortet. Marlow, privatdetektiv. Tenk det, kuning. Ikke annet. Ja, da trenger jeg over. Dette greier med bare labbene. Lukt på pusten på den drittsekken. Pust. Han sjangler ikke, må jeg innrømme. Er det kaldt i kveld?
La fyren få en skvett av denne dobs. Ja. Nå hvis jeg ikke har lyst på en drikk. Da kunne jeg jo finne på å tro at du hadde lyst på noen fotavtrykk i magen. He? Her. Ta en slurk. Dere kan da ikke bruke det samme trikket hver gang, gutter. Klokka 20:33. Noter det, konstabel Dobbs. Insisterer dere på at jeg skal drikke dette? Nei, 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 jeg kan jo hoppe opp og ned på magen din i stedet. Eik! Din jævla... Nå, Marlo! Slå! Bli liggende, snus han. Jesus, jeg blør, jeg blør. Ja, ja, ja. Dette mitt blod. Åh, la meg få kverke den her, jævla. Slapp av, Kuni, vi har fått det vi ville ha. La meg få et minutt med han. Jeg vil se mer blod, jeg vil se blod. La han være! Vi har fått nok, sier jeg. Så, du kan kjøre bilen hans. Skal flinga være jævla støtfanger. Ja, ja, ja. Så, opp med deg, Marlo. Du blir med meg. Så. Du skulle ikke slått. Hvorfor ikke? Nei, han er en ålreit fyr. Han er bare litt høyrøstet. Men ikke særlig morsomt. Du, bare venn ikke si det til meg. Han blir så leise. Så, kom igjen nå. Inn i bilen med deg. Du ville like den nye arresten vår. Hva skal jeg settes inn for? Vold mot politiet. Fyllekjøring. Jeg trodde det var ryddet opp i denne byen, slik at et skikkelig menneske kunne gå fritt omkring uten å måtte ta på seg skuddsikker vest. Ja, ja, det er nok ryddet opp her, men det må ikke bli alt for ryddig. Det kunne skremme vekk en og annen uhedelig dollar. Hvis du snakker på den måten, risikerer du å miste fagforeningsboka. Tror jeg gjør dette her for moders skyld? Ja, samme faen. Jeg skal inn i hæren om 2 uker. Arresten var nesten ny i det hyggelige politihuset i den hyggelige Bay City. Folk som bodde der syntes det var en hyggelig by. De så den pene blå bukten og lyst mot havn og de pene gamle husene. De offret ikke en tanke på slummen med meksikanere og negre eller havnekneipene på sørsiden eller de lomre dansebulene, narkotikaregnene, de spisse fjesene med vaktsomme blikk bak avisene i hotellvestibylene, lommetyvene, hasardspillene, bondefangene, hallikene og typene som ranet fulle folk. Klokken var 9:45. Tiden var inne til å dra hjem og ta på seg tøfler og spille gjennom et parti sjakk med en kald, høy drink. Tiden var inne til å være menneske. Et menneske uten annet å gjøre enn å hvile ut og bygge opp hjernen igjen til neste dag. Det kom en politimann gående og sendte meg det blikket som forteller jeg er purk, småen og jeg er beinhard. Se deg for, eller skal vi fikse det, så du kommer til å kravle herfra på alle fire. Kom igjen, småen, og glem ikke at med sånne drittsekker som deg gjør vi det vi har lyst til. Vi er beinhare. De Garmo har overlevert en rapport om dem, Marlow. Det later til at de har bedt om bråk. Eller lyver folkene mine som vanlig. Sjef, nå, Marlow. For å forklare det må vi snakke rett ut. Jeg er ekspert på å snakke rett ut. Folkene deres hentet meg hjemme hos George Talley. Talley var privatdetektiv her i byen. De Garmo vet hvorfor jeg ville snakke med ham. Ikke sant, De Garmo? Kanskje det. Du er en stupid person, De Garmo. Alt du foretar deg er stupid. Du måtte absolutt være bråkjekk utenfor huset til Dr. Allmore når det ikke var noen grunn til det. Du måtte absolutt gjøre meg nysgjerrig når jeg ikke hadde noe å være nysgjerrig på. Du kunne bare holdt kjeft, så hadde du spart alt dette. Hva i helvete har dette med Talley å gjøre? Talley jobbet med Allmore-saken, heter han blitt tatt for fyllekjøring. Allmore-saken var før min tid. Jeg vet heller ikke hvem det var som først stakk kniven i Julius Caesar. Kom til saken. De Garmo kjenner saken. Gutta i patruljebilen også. De ville ikke ha noe snakk om den. Det var derfor de fulgte etter meg. Jeg prøvde å komme meg unna, for jeg var redd det samme kunne skje meg som Talley. De Garmo, hvis du ble kriminalsjef i kveld, kunne du kanskje innvie meg i dette? Sendte du Kuni og Dobbs dit bort i dag? Ja, det var da ingenting. Det var bare en spøk. Jeg skjønner ikke at du skal nødt til å tåle sånne typer som kommer hit i byen og snuser rundt og roter opp i en masse vissent løv. Han prøver bare å mele sin egen kake, lure 2 gamle mennesker for sparepengene deres. Akkurat det samme som Talley prøvde seg på. Er det slik saken ser ut for deg? Slik ser saken ut for meg, ja. Hva skal den gjøre med fyrer som deg? Jeg tror du trenger litt frisk luft. Kan du være så snill og stikke nå med en gang, De Garmo? Mener du at jeg skal pigge av, sjef? Vil du ha den godhet? Ok, sjef.
men de tar fullstendig feil. Overlatt det til meg. Stikk av. Marlowe, de er ikke under arrest. De kan bare gå. Ønsker de å inngi anmeldelse? Livet er for kort til at jeg ønsker å anmelde polititjenestemenn for overfall. Politietaten har litt av et problem. Jeg er på mange måter som med politikken. Den krever de beste mennesker, men det er ingenting ved den som tiltaler de beste menneskene. Derfor må vi ta til takke med det vi får. Og da skjer det slike ting. Ja, visst, hele tiden. Jeg formoder at noen mennesker tror det bare er en gjeng med kjeltringer. De tror vel at når en fyr har drept sin kone, så ringer han ned til oss og sier han har noe rask liggende i stua, kan vi komme og hente det, og samtidig venter en konvolutt med $500, og jeg svarer at jo da, jeg kommer en gang. Hva var det de ville, Tally? Han etterforsket Florence Allmores dødsfall. Tally var et null og niks, en tarvelig pengeutpresser. Jeg skal fortelle dem hva han hadde. En tøffel. En tøffel? En dansesko. Så kan de spørre meg hva som var så viktig med den. Og hva var så viktig med den? Mrs. Allmore hadde to par, helt like, som var spesiallaget for henne. Det ene paret var aldri blitt brukt. Nå begynner jeg å skjønne. Gangveien fra huset og bort til garasjen er hellelagt med grove betongplater. Hvis tøffel på like var uten merker, ville det bety at hun ble båret ut til garasjen. Tally kom til åstedet like etter at Lavery fant henne. Så tok han tøffelen, mens Lavery var inne og ringte etter legen, som var ute på sykebesøk, og beholdt den som bevis på at det var drap. Den ville vært bevismateriale hvis den hadde ligget der til politiet kom. Etter at han tok den, var den bare bevis på at Tally var en sleiprotte som var ute etter penger. Hvem ledet etterforskningen? Jeg trodde de visste det. Var tøffelen borte da de Garmo kom? Nei, vi har bare Tallys ord for det. Han kan ha stjålet tøffelen fra huset. Dr. Allmore var kommet tilbake da. Lavery var fremdeles i nærheten. Kanskje han hadde oppdaget noe. Vi kan ikke bevise noe. Med mindre kontorsøsteren var innblandet. Hvorfor i all verden skulle hun være det? Hun hadde en historie gående med Dr. Allmore. Hun har ikke vært å se siden. Det får meg til å tenke på et merkelig sammentreff. En kvinne ved navn Muriel Chess ble funnet druknet i et fjellvann i går. Men dere kjenner henne under navnet Mildred Haviland. Kontorsøsteren? Kan det være mulig at hun ble bestukket? Eller at hun ble truet til å reise fra byen? Hun traff Bill Chess på en bar, og av grunner som bare hun selv kjenner, giftet hun seg med ham. Kanskje var det fordi hun manglet penger. Det var det plutselig sammentreffet. Bill Chess er tilsynsmann for et fjellvann som eier sammen Kingsley, og hans kone stod på fortrolig fot med Lavery. Det er mulig Lavery kan ha presset penger av Dr. Allmore. Hvordan kunne han ellers ha levd slik han gjorde? Et besynnerlig sammentreff. Det er viktig. Det forklarer en masse ting. Hvordan kan de være sikre på at denne damen i fjellvannet var kontorsøsteren? For noen uker siden var det en bølle der oppe som viste frem et foto av Mildred Haviland. Han sa han var politimann fra Los Angeles og kalte seg De Soto. Men det finnes ingen ved politiet i Los Angeles med det navnet. Signalementet hans passet på De Garmo. Det var ingen som likte ham, så derfor var det ingen som fortalte ham noe. Men de fortalte det videre til kvinnen, til Muriel Chess. Hun virket skremt da hun fikk vite det. Hun hadde forandret hårfasongen av den slags, men hun så stadig ut som kvinne på fotografiet. Dessuten ble det funnet en ankellenke i hytta. Det var en lenke med et lite hjerte hvor det stod inngravert til Mildred fra Al. Al. Al De Garmo. Hva? Al De Garmo var gift med Mildred Haviland. Hun var en djevel mot ham. Jeg kan forklare hvorfor han enkelte ganger kan virke ondskapsfull. Nå begynner jeg å se ting som jeg ikke visste eksisterte. Hun hadde taket på menn. Hun kunne få dem til å krype på alle fire. Hun skilte seg fra De Garmo, men han ble ikke ferdig med henne for dem. Vet han at hun er død? Jeg vet ikke. Men hvis de tror han dro opp dit for å hevne seg på henne, er de på villspor. Den tanken har ikke slått meg. Vedkommende som drept henne var lokalkjent på stedet. Men det må ha vært noen fra fortiden hennes. Marlon, alt dette blir mellom oss. Det kan jeg ikke love. Jeg blir betalt for at jeg skal prøve å bevise at Crystal Kingsley ikke skjøt Lavery, at dødsfallet har med Dr. Allmores virksomhet å gjøre, og at Crystal Kingsley har stukket av fordi hun er redd. Jeg tror det må være fullt lovlig. Hvis de kan komme beviser som vil holde retten. Før det skjer kan jeg ikke hjelpe dem å kaste skyld på en av mine folk. De kan finne Crystal Kingsley. Det kan de være sikre på at vi skal prøve.
Ja, Marlov. Det er midt på natten. Hvor i all verden har de vært? Kingsley. Ja. Jeg har prøvd å ringe dem i mange timer. Jeg er her nå. Hva er det? Jeg har hørt fra min hustru. Når? Kan de være hos meg om 5 minutter? Jeg er på vei. Hvor har de vært? I arresten, god aften, Miss Fromsen. De ser ille ut, Mr. Marlowe. Hva er det som har skjedd? Ja, jeg har bare fått en liten presang av politiet i Bay City. De er nødt til å dra tilbake til Bay City igjen med en gang. Her er $500 som de skal overlevere til min hustru. Hun må komme seg vekk fra den byen. Har bankkontoen hennes klappet sammen? Hun er i vanskeligheter. Hun sa at hun skulle vente i Peacock Lounge i 8. gate på at noen kommer med pengene. Hva mer sa hun? Det var jeg som tok telefonen da hun ringte. Mr. Kingsley satt i samtale med politiet. Jeg ba henne ringe tilbake igjen. Hun ville ikke oppgi noen nummer vi kunne ringe henne på. Jeg vil ikke snakke med henne eller treffe henne. Jeg formoder hun er skyldig. Kanskje det. Men jeg liker ikke dette at hun vet at politiet leter etter henne. Har hun lyttet på politiradioen for morges skyld? Hun ringte tilbake igjen, og det var da hun ba om penger. Virker hun skremt? Nei, helt rolig. Hun hadde planlagt det nøye. Hun sa hun skulle stikke innom Peacock Lounge hver time. Og så spurte hun om hvem som ville komme med pengene. Ja, jeg antok at det ville bli dem, så jeg beskrev dem for henne og sa at de ville ha på dem dette gule skjerfet til Mr. Kingsley. Det er lett kjennelig. Det er faen så frekk, Kingsley, som tar for gitt at jeg vil overlevere flyktpenger til en person som er ettersøkt av politiet. Jeg skal innrømme at det var litt drøyt. Men vil de gjøre det? Vi kunne alle bli medskyldige i drap. Kanskje hun ikke har gjort noe som helst? Jeg skal gå med på at det kan være en mulighet, ellers hadde jeg ikke vært her nå. Men hvis jeg finner ut at hun er skyldig, overlater jeg henne til politiet. Hun vil ikke snakke med dem. Det vil hun, hvis hun vil ha pengene. En ting til. Hun har farget håret. Brunt. Prøv å hjelpe henne, hvis de kan. De er en ganske hederlig kar, Marlow. Fortell det til spanserne i Bay City. Jeg må dra tilbake dit, og dette skjerfet er synlig i mils omkrets. Var de blind da de kjøpte det? Peacock Lounge hadde ravgul belysning, skinnstoler i kinesisk rødt og blankpolerte plastikkbord. En vissen kelner med onde øyne og et ansikt som et avgnagd ben serverte meg en Bacardi-cocktail. Jeg nippet til den og kikket bort på den ravgule tannskiven på klokken over baren. Det var akkurat passert 1:15. Og så drar til helvete da! Fornærmen? Han var god. Han kom med et bedritent forslag. For det så behøver vi ikke fornærmen. En liten meksikanergutt kom inn og solgte ferske morgenaviser. Jeg kjøpte en og kikket gjennom den for å se om det var noen interessant ord. Det var det ikke. Jeg brettet den sammen og så opp. En slank, brunhåret kvinne med kullsvarte slacks, gul bluse, lang grå kappe dukket opp et eller annet sted fra. Jeg prøvde å bestemme meg for om jeg kjente igjen ansiktet, eller om det var pent på den vanlige, magre, nok så harde måten som jeg hadde sett 10.000 ganger før. Har de noe til meg? Det avhenger av hvem de er. De vet hvem jeg er, gule skjerf. Hvor mye har de med dem? 500. Det er langt fra nok. Det var alt han greide å skaffe. Jeg har ventet en evighet. Det er ganske kaldblodig. Ikke kast bort tiden min. Det er slett ikke slik jeg har fått en beskrivet. Gi meg pengene. Snakk først. Vi behøver ikke snakke. Jeg tar litt av en sjanse. Hvorfor kan han aldri gjøre noe riktig? De er nødt til å snakke med meg eller politiet. Hvem er de? Privatdetektiv. Har ikke jeg en charmerende ekte mann? Det var ikke lett for ham å vite hva han skulle gjøre. Bare gi meg pengene, så ordner jeg resten selv. Hvis du ikke snakker, blir det ingen penger. Hva er det de vil vite? Hvor de har vært, hva de akter å gjøre. La meg få ordne dette selv. Hvis de ikke snakker, blir det ingen penger. Ikke her. Jeg er på Hotel Granada, suite 618. Det ligger 2 kvartaler herfra. La meg få 2 minutters forsprang, så kan de komme etter. Suite 618 inneholdt det fornødne minimum av uinteressante møbler. En liten lampe på vindusbordet kastet et dempet gulaktig lysskjær. Vinduet var åpent. En døråpning som antagelig førte til bad og sovealkove var dekket med et dypgrønt forheng. Vær så god. Takk. Hun satte seg. La benene kors.
og så på meg under lange øynvipper. Øynbrynene var tynne og bude og like brune som håret. Det var et rolig, hemmelighetsfullt ansikt. Hun virket ikke som en kvinne som sløste med energien. Vet du hva? Jeg fikk et helt annet inntrykk av den fra Kingsley. Og fra Lavery. Ja, farget håret. Det gjør temmelig stor forskjell. De er leid for å lete etter meg. Nå har de funnet meg. La oss få det overstått. De sendte et telegram fra El Paso. Giftet de dem med Lavery? Jeg ombestemte meg. Jeg ba ham om å dra sin vei. Ja, hva gjorde de da? Jeg dro til Santa Barbara, hvor jeg ble en uke. Deretter til Pasadena, så Hollywood, og så hit. Alene? Ja. Hva var hensikten? Jeg måtte tenke gjennom ting. Livet mitt har vært et håpløst rot. Ja, de var en måned på fjellet og prøvde nettopp det. Jeg trengte vel mer tid, et nytt sted. Kan det ikke være så snill å gi meg pengene? Kom de hit for å treffe Lavery? Jeg er glad i ham. Likevel vil jeg ikke gifte meg med ham. Jeg sa jo at alt er bare et rot. Var det ingen annen grunn til at de reiste fra hytta? Muriel Chess, for eksempel. Hun? Hvorfor det? Bill Chess sier at de inviterte ham inn for å ha selskap i ensomheten. Den fylliken. Og nå er Muriel Chess funnet druknet i innsjøen. Hun druknet antagelig den samme kvelden som de dro. Å, herregud. Det forbauser meg ikke. Det endte altså slik. Hva da? De kranglet noe forferdelig. Jeg hadde ikke noe med det å gjøre. Det virker ikke som det plager dem noe særlig. Jeg kjente knapt nok Muriel. Kjente de henne ikke som Mildred? Kjente de henne ikke igjen som Dr. Almores kontorsøster? De var jo pasient hos ham. Bare en kort tid. Han kom alltid hjem til oss. Muriel Chess var Mildred Havland, kontorsøsteren hans. Var hun det? For et merkelig sammentreff. Kjente ikke Lavery henne igjen da hun kom opp til hytta? Hun visste aldri noe tegn til det. Kanskje hun holdt seg unna ham? Jeg snakket jo knapt nok med henne. Vel, jeg kan like godt gi dem pengene. Takk. Jammen spiller de rollen deres godt. Forvirret uskyld, men undertone av bitterhet og hardhet. Folk har tatt feil av dem. De har tatt dem for en villstyrig liten idiot. De har tatt grundig feil. Ja, de var gode som Mrs. Fallbrook også. Når jeg tenker tilbake på det, var det kanskje litt overspilt. Men jeg falt for det. Særlig da de ga meg pistolen. Men hvorfor tok de sjansen på å dra tilbake til Leverys hus i fullt dagslys? Tror de jeg skjøt ham? Jeg vet de gjorde det. Han hadde alle pengene mine. Han rensket meg fullstendig. Det var ingen sjanse å ta. Jeg forkledte meg, dro de, tok inn melken, avisen. Alt var høyst normalt. Folk taper hodet i slike situasjoner. Men det gjorde ikke jeg. Hvorfor skulle jeg det? Det er jo mye tryggere å ikke gjøre det. Så de skjøt ham altså kvelden i forveien. Jeg burde tenkt meg det. Han pleide å barbere seg om kvelden for venninnene sine. Og hva har de tenkt å gjøre med det? Overlate dem til politiet. Det skal bli en sann fornøyelse. Jeg ga dem en pistol som var tom i går, og det hadde jeg råd til, for jeg har en til. Denne. Jeg har aldri likt denne scenen. Detektiven avslører morderen. Morderen trekker pistolen og retter den mot detektiven, forteller hele den lange, triste historien sin i den hensikten. Skyter detektiven til slutt. Og kaster på den måten bort en masse verdifull tid. Gudene liker heller ikke denne scenen. De klarer alltid å ødelegge den. Men sett at vi gjør det annerledes nå. Jeg forteller ingen historie, og jeg skyter dem. De virker ikke særlig skremt. Det er for stille ute. Vinduet er åpent. Og pistolen bråker. Dessuten, de kommer antagelig til å bomme på meg. De bommet på Lavery. 3 ganger. Det gjør jeg ikke nå. Jeg står alt for nær til at jeg kan bomme. Hold hendene mot skuldrene. Ikke rør dem. Har de tenkt å kroppsvisitere meg? Jeg har ikke våpen. De vet ikke så mye om våpen, gjør de vel? De sikter dårlig. De står alt for tett innpå meg. Selv om jeg hater å måtte si det, har de glemt å løsne sikringen. Din jævel! Jeg sa at gudene ikke likte denne scenen. La pistolen bli liggende på gulvet, så snakker vi litt mer sammen. Thank you.
Hvor er du? Du er på et hotellværelse. Det var en dame med pistol. Hun slo deg ned bakfra. Hvor kom han fra? Hvor... Stinker av gin. Noen har tømt gin over det. Fått hotellværelse. En kvinne som er lyshåret, som har farget håret brunt. Jeg er jo ikke fullt påkledd en gang. Skoene mangler. Hvor er det blitt av? Yes. Jesus. Marlow. Det er lukket igjen. Felle. Hun ligger på sengen. Naken. Bortsett fra de brune strømpene. Og de får henne til å virke. Enda mer naken. Hun er kvalt. Hun er død. Hun er myrdet. Hun har fire skarpe kloremerker på magen, laget av fire hissige negler. Jeg må komme vekk. Jeg må få meg jakken. Jeg må vekk. Jeg må få meg skoene her. Hva er det jeg må huske? Skjerfe, jeg må huske skjerfe. Det gule skjerfe. Og pengene. Pengene. Hvor jeg kommer forløpende med pengene. Der. Nå kommer de for å ta meg. Rekker jeg å komme unna. Lukk opp, det er politiet. Lukk opp, vi trenger noen. Ta ikke den. Du får vondt i bena av å sparke opp en dør, og politifolk er snille mot bena sine. Det er det eneste de er snille mot. Jeg kom meg ut på badet, åpnet vinduet og klatret ut på gissimsen. Jeg holdt meg fast i karmen med den ene hånden og klarte så vidt å nå bort til nærmeste vinduet med den andre. Det var låst, og jeg strakte ut et ben og knuste glasset. Lyden kunne høres helt til Reno, men ingen nede på gaten lot til å bry seg om det. Jeg låste opp vinduet, kom meg bort til og svingte meg inn. Det var også et badeværelse. Jeg ventet. Det kom ingen. Jeg gikk inn i sovealkoven og rotet i eierens klær. Et skreddermerke på innsiden av en jakke forkynte at navnet hans var Talbot. Og fant en skjorte. Jeg tok den med meg inn på badet, vasket ansikt og overkropp, helte godt av Mr. Talbots hårvann i hodet, og tok på meg Mr. Talbots skjorte. Da jeg var ferdig, kunne en knapt kjenne ginlukten. Så gikk jeg ut i hallen. Hallo, konstabel. Hva foregår her? Bråk i naboleiligheten. Har de hørt noe? Jeg kan ha hørt noen som banket. Jeg kom nettopp hjem. Hva slags bråk? Ah, en dame. Kjenner jeg henne? Kan ha sett henne. Vi skulle se henne nå. Hva heter de? Talbot. Vent litt her, Mr. Talbot. Første betjent. Naboen har meldt seg. Han heter Talbot. Jaså, så det heter han. Det var interessant. Du er fortsatt på jobb, de Garmo. Pek på ham med revolveren din, Shorty. Ja, en sexmorder. Han reim klærne av dama og kverte henne med sine egne hender. Men hvordan kan du vite dette, første betjent? Ingen åpen på seg. Vel, vel. La oss holde ut bakveien. Hvis vi kniper ham før kriminalsjef Weber kommer, så får vi en stjerne på rulleplan. Men du er ikke engang satt på saken, første betjent. Er ikke du suspendert eller noe sånt? Ja, hva har jeg å tape hvis jeg er suspendert? Jeg kan tape uniformen. Ok, gjør som du vil. Si fra når dere er ferdige, Kari. Nei da, første betjent. Kan skjønne jeg med deg? Ok, da går vi.
En sexmorder. Det var som satan. Så du bildet til Weber for sent til begravelsen som vanlig. Jeg kan ikke si jeg liker dette, første betjent. Hei, dette er ikke veien til politistasjonen. Stemmer. Første betjent. Så du tror den fyren drept denne du skjort til? Kjenner du med fingeren i bakhu hans? Ah. Han var en kul i hodet, jeg skjønner ikke. Han ble slått ned. Det samme ble dama, det var ikke store merke, men det var der. Og så ble hun kledda og klort til hun blødde, og så kvalt. Det var ingen telefon i den svitten. Hvem varslet politiet, Shorty? Så faen kan jeg vite det? En fyr med rar stemme, fordreid antagelig, som ringte. Hva? Jeg skjønner hva du mener, første betjent. Men du vet, sånne sexgærninger, de gjør de rareste ting. De er ikke normale. Kanskje han fikk en annen til å slå seg ned, så det skulle virke som han ikke hadde gjort det. Har du tenkt ut alt det der selv? Ja, her sitter fyren som kan alle svare av cirket kløyva ord. Hva gjorde du der inne? Jeg husker ikke. Slaget ga meg hukommelsestap. Ok. Vi skal ta deg med opp i åsen et stykke hvor det er stille og rolig, og du kan se på stjernene. Du kommer nok til å huske. Du må ikke snakke sånn, første betjent. La oss heller dra ned på politihuset og gå etter boka. Ja, til helvete med boka. Jeg liker denne fyren. Jeg vil ha en lang og koselig prat med han. Dette her vil jeg ikke være med på. Hva vil du ha, Shorty? Jeg vil ned til politihuset. Det er ingen som stanser deg. Vil du spasere? Ja, jeg vil spasere. Ok, stikk ut. Hils Weber og si at jeg spurte etter han. Si at han skal sette frem et tomt glass til meg neste gang han tar en øl. Det der skjønte jeg ikke, første betjent. Hva er det du vil, DeGarmo? Ok, ok. La oss få høre at du snakker, Marla. Kanskje klarer vi å finne ut av dette her. Sigarett. Takk. Weber ligger snart i helene på, altså. Weber kan dra til helvete. Hvis jeg løser lever i saken, slipper jeg unna med en reprimando. Hvis ikke, så følg haike ut av byen. Hjelp meg. Fortell hva du vet. Ja vel. Kingsley fortalte at han hadde fått telefonen fra sin kone. Hun ba om penger. Han sendte meg av sted for å gi henne pengene. Penger som kunne flykte? Han visste at hun var ettersøkt i forbindelse med mordet på Laverly. Det visste jo du også. Jeg ville snakke med henne. Jeg traff henne i Peacock Lunch. Hun hadde farget håret. Jeg kjente henne ikke igjen. Jeg hadde jo bare sett henne på et foto. Jeg sa snakke eller spille ingen penger. Derfor dro vi bort til hotellet. Hun gikk i forveien. Slik at vennen hennes fikk anledning til å stille seg opp bak forhenget? Han sto bak forhenget. Jeg er ikke så sikker på at hun visste det. Altså? Fikk du sett noe av ham? Nei. Synd. Ja. Jeg tror at hun visste om det. Kanskje. Jeg fant dette gule skjerfet på gulvet. Tror du fyren glemte det igjen? Jeg har sett Kingsley gå med det. Kingsley? Ja, det var som satan. Og hvorfor skulle Kingsley ta livet henne? Hun bedro ham, skapte problemer. Hun hadde penger, det hadde ikke han. Han ville gifte seg med sekretæren sin, og sett at drapet på Lavery ikke kunne føres tilbake til henne, og hun greide å komme seg unna og lage enda flere problemer. Og så var det en mulighet for å benytte meg som syndebukk. Hvor er det Kingsley bor? Beverly Hills. Ja, det er best han er hjemme nå. Og det er best han kan gjøre rede for hvor han har oppholdt seg i natt. Stikk det seg i lomma til et passende tidspunkt. Se om du vil, første betjent. Vi stoppet utenfor huset til Kingsley. DeGarmo gikk ut, kikket i garasjen og ringte på. Jeg så ham vise politiskiltet da døren ble åpnet. Han forsvant og ble borte i 4-5 minutter. Så kom han tilbake. En liten bil i garasjen. Kokka sier det er hennes. Ingen tegn til Kingsley, du har ikke sett ham siden i morges. Hvor kan han ha gjort av seg? Han kan være hvor som helst. Vi får prøve venninnen hans først, Frumsett. Hva driver hun med? Holder festningen foran på kontoret. Stryker ham over kinnet. Hun har omløp i hodet og stil. Vel, vel. Slik saken står, får hun bruk for alt hun har. Et øyeblikk, mine herrer. Hvem søker de?
Vi søker leilighet 716 Miss Fromsett. Noen innvending? Ja, men vi melder ikke besøkende klokken 4:30 om morgenen. Akkurat hva jeg tenkte, så jeg ville ikke bry deg. Det Garmo fra kriminalpolitiet. Her skiltet. Ja vel. Jeg håper det ikke blir noe bråk. Men det best at jeg melder dem. Miss Fromsett? Ja, det visst debuten. Det to herrer. Det Garmo fra kriminalpolitiet og Mr. Marlowe. Det Garmo og Marlowe som vil snakke med dem. Vil hun forsøke å dekke Kingsley? Jeg aner ikke. Miss Fromsett. Jeg skal sende dem opp. Hun tar imot dem. Takk, lille venn. Hun har vært våken 4:50 på morgenkvisten. Mr. Kingsley er ikke her. Han har ikke vært her heller. Vet du hvor vi kan finne ham? Er det så viktig? Det har skjedd noe, Miss Fromsett. Hva da? Hans kone er myrdet. Myrdet? Så det best de forteller oss hvor han er, lillesøster. Takk. Jeg burde vel gråte eller gjøre et eller annet, men jeg føler faktisk ingenting. Vi er ikke særlig interessert i følelsen deres akkurat nå. Vi vil vite hvor Kingsley er, og enten så vet de det, eller så vet de det ikke, men kutt ut faktene. Er den politimannen fra Bay City? Ja. I så fall har han ikke mer rett til å være her enn en hvilken som helst annen høyrøstet bølle som prøver å gjøre seg viktig. Ok, ok. Snakk med henne du, Marlowe. De skjønner sikkert at vi er nødt til å finne Kingsley. Hvorfor det? Ja, de mener kanskje vi skal holde det hemmelig for ham, at kona hans er død. Er det bare for å fortelle ham det? Han er ikke hjemme hos seg selv. Dette skjerfet ble funnet på hotellværelset hvor hun ble myrdet. Jeg tror de har sett det før. Stemmer ikke det? Bare si de har gjort det. De forlanger stor tillit, Mr. Marlowe. I betraktning av at de ikke har vært en særlig smart detektiv. Jeg ber om den tilliten. Jeg venter å få den. Og hvor smart jeg har vært vet de egentlig ingenting om. Tilhører dette skjerfet Mr. Kingsley? Ja, det vet de godt det gjør. Noe så søtt. Dere to gjør det ganske bra sammen i manesjen. Nå trenger vi bare noen akrobater i neste nummer. Hvordan ble hun drept? Kledd naken, klort opp og kvalt. Deres ville aldri ha gjort noe sånt. Lillesøster, det ingen som vet hva alle andre gjør. Hvor er han? Han kjørte meg ikke hjem. Jeg tok en drosje omtrent 5 minutter etter at Mr. Marlowe dro. Vanligvis pleier jenta å gi kavaleren et litt bedre alibi enn som så. Han trenger ikke noe alibi. Han kunne ikke ha visst hvor han skulle dra, hvilket hotell hun bodde på. Han hadde tid til å finne det ut. Er det en slik tillit de ber om? Her kommer vi ingen vei, la oss dra. Jeg er ikke ferdig. Hvis Kingsley hadde noe i tankene, noe som virkelig plaget ham, sett at han visste mer om dette enn vi har forstått, og visste at noe ville skje, at han trengte å dra et sted uforstyrret for å finne ut hva han skulle gjøre. Hvor ville han dra da? Han ville ikke stikke av, for han har ikke noe å stikke av fra. Men kanskje han trengte tid til å tenke seg om. Vi kommer ingen vei, la oss dra. Du må låne telefonen. Den står der. Et lite øyeblikk. Hvem ringer du til? Sentralen. Jeg vil ha en personlig samtale med sheriff Jim Patton i Puma Point. Det haster. Dette er fra Tunbridge 2722. Hvem er det som har kommandoen her? Det har jeg. Med mindre du ønsker å la Los Angeles-politiet overta, har du ingen myndighet utenfor Bay City. Hva er det i Puma Point? Kingsley har en hytte der oppe. Jeg har tenkt å be Patton dra bort og se etter om han kan finne Kingsley og gi oss beskjed. Han er ingen kaldblodig morder. Jeg tror han overgir seg. Det ville ta seg bedre ut for deg om du får tak i ham før han gjør det. Ok. Ta den samtalen. Og så drar vi til Puma Point. Du og jeg. Hvorfor i huleste stanser vi her? Det er postert soldater langs stemningen ved Pumasjøen. Mot hva? Det er krig. Det gir blaffen akkurat nå. Jeg vil ha denne saken oppklart, avgjort, avsluttet. Lukk vinduene før dere kjører videre langs stemningen. Slapp av, lille soldat. Bare slipp oss forbi. Dette er kriminalpolitiet.
Lukk alle vinduene, er de snill. Hva med ba deg å hoppe i sjøen? Kanskje jeg gjorde det. Jeg er lettskremt. Det er ikke jeg som har laget instruksen, mister. Jeg bare følger den. Lukk vinduene. Ok, ok, ok. Gir geværet til unga, så tror de at jeg er vår herre selv. Sitter tre av dem langs denne denningen med telefonforbindelse, så tror de jeg er pokker til garer. Jeg vil ikke bo på denne flekken om de gante meg. Og jenta mi som drukna i sjøen her oppe, jeg har ikke tenkt på noe annet siden jeg fikk vite det. Jeg tror at jeg ser rødt. Gå det siste stykket til fots. Patton venter på oss. Han har sagt at Kingsley befinner seg i hytta. Og hva er det? En Smith & Wesson kaliber 45. Dette er ingen tigerjakt. Han er ingen desperado. Du behøver ikke kjøre frem artilleriet. Har du noe våpen, Marlowe? Nei. Godt. Dette er nok for oss begge. Du har laget nok ugreier, Andy Garmo. Helt siden Florence Almore ble drept. Hun gikk nemlig ikke ut i garasjen. Hun ble båret. Dr. Almore ga henne en sprøyte som fikk henne til å sove, men den tok ikke liv av henne. Morfin ville være det siste en lege som han ville finne på å bruke. Det var en annen person med adgang til morfin som ga henne en ny sprøyte. Da Dr. Almore kom tilbake fra sykebesøk, ble han skremt og bar henne ut i garasjen for at hun skulle puste inn eksos, slik at det skulle se ut som selvmord. Hvordan har du greid å overleve såpass lenge, Marlowe? Jeg har ikke latt meg ta for ofte ved nesen. Du lat meg skremme av professionelle råskinn. Dr. Almore er skyldig, men det var Mildred Haviland som drepte henne. Hun lekte kone og mann med Dr. Almore. Hun var ute etter pengene hans. Hun ville det skulle bli en fast ordning, og alt dette vet du, De Garmo. For du har dekket over det hele tiden. Hun kom til meg. Hun trengte meg fremdeles. Du dekket henne. Men du sørget for å skremme henne fra byen. Utenfor rekkevidde, utenfor fare. Dette gikk jo så bra. Hvorfor i all verden rodde opp til Puma Point for å lete etter henne? Hvordan kunne jeg vite hvor jeg skulle lete? Jeg tror hun trengte penger. Trengte dem desperat. Hun må ha vært syk av Bill Chess. Skrev hun til Dr. Almore og ba om penger? Sendte han deg opp hit for å skremme henne på nytt? Det spiller ingen rolle nå. Hun er død. Jeg var glad i henne. Jeg ville gjort det samme om igjen. Jeg forteller deg dette for at du ikke skal gjøre Kingsley ansvarlig for drapet på kvinnen i sjøen, eller noe annet han ikke har noe med. Det ene drapet er det nok han som står bak. Hvis det er tilfelle, skal jeg hjelpe deg med å bevise det. Men la oss finne Patton, så vi kan komme oss inn i hytta. Jeg har holdt øye med hytta. Og han har ikke vært utenfor døra på hele dagen. Men da jeg sneik meg rundt her på morgenen, så hørte jeg en radio. Det kan hende Kingsley har våpen. Men vi kan noe revolver oppgjør her. Du ser meg ut for å være lett på avtrekkeren først, betjent. Jeg kan trekke kjapt hvis det er det du mener, men jeg vil at fyren skal snakke. Jeg kan ikke skjønne at dere har noe å snakke med han om, trass i dette med kona hans. Jeg liker Muriel Chess obdusert. Ja, hun drukna. De har slått seg til ro med det. Det var en merke på kroppen, men ingen som betydde noe. Ja, det var ikke et særlig vakkert lik, ja. Unnskyld, førstebetjent. Skulle ikke ha sagt det der. Du kjente jo dama ganske godt. La oss få gjort det vi skal gjøre. Like stille og rolig ser ut til. Ok. Jeg går inn først, tilfelle dere vet hva dere snakker om. Kingsley skulle bli litt vill, altså. Magen min er en god blink. Mr. Kingsley? Mr. Kingsley? Jeg må snakke med ham. Kingsley! Hva? Hva? Åh, Marlowe. Hvem er alle disse menneskene? Dette er Sheriff Patton. Åh,
Oj, oh, visst. Jag känner han. Det är DeGarmo från kriminalpolitiet i Bay City. Han vill snacka med dem. Jag må ha sovnat. Jag blev full. Jag har sovit. Kona deras är död, Kingsley. Va? När? I natt. Jag antar att det inte är nytt för dem. Visa dem det gula skärpet, Marlo. Det var oförsiktigt att de måste lägga det igen. Lägga igen? Var? På hotellrummet var kona deras blev kvalt. Första betjenten betraktade skärpet som bevis på att de hållt dem skjult på hotellrummet. Slog mig ned och dräpte deras kona. Du vet också att de inte har något alibi för i natt. Jag tror upp hit. Via Bay City. Marlowe skulle ordna allt för mig. Är detta skärpet deras? Ja. Men jag gav det till Marlowe. Han gick med det för att min hustru skulle känna mig igen. Detta begriper jag inte. Detta begriper jag överhuvudet inte. Är det någon som driver gömma mig, Marlowe? Jag har bara sagt att skärpet låg på rum och att det tillhörde Kingsley. Det verkar som du inte önskat att veta något mer. Åh, jösses för en tosk jag har varit. Hur mycket blir du betalt för att täcka över drapen till Kingsley Marlowe? Han blir betalt för att bevisa att det inte var min hustru som mördade Chris Lavery. Synd att han inte kan det. Jag har allerede gjort mig förtjänt till mitt salär. Kan du bevisa allt detta, Junior? Jag har hört en massa prat, men ingenting som hörs ut som något bevis. Crystal Kingsley kan inte ha skutt Lavery, för hon har varit död i över en månad. Va? Det var Mildred Hevlen som drunknade henne i insjön. Det var Mildred Hevlen jag träffade sist natt. Det var Mildred Hevlen de Garmo fatt död på hotellet. Och du tror att Bill Chess inte kände sin egen kone? Lika hade ligget i vann en månad. Hade lyst hår, var iført klærne och smyckene till hans kone. Hon efterlot sig ett brev och bilen och saken hennes var försvunnet. Ja, jag borde ha tänkt med det själv. De lignade ju på varandra. Vi hade ingen grund till misstanke. Det eneste vi visste var att Mrs. Kingsley hade latt bilen sin stå igen i San Bernardino. Att hon drog till El Paso och sände ett telegram hvor hon fortalte att hon hade stuckit av med Lavery för att gifta sig med honom. Det kunde ha gått ett år för någon tillfälligvis fant like. Muriel Chess skulle dratt sin väg som det stod i brevet. Begge två kunde bli ett efterlyst om savnet och till slut ville saken bli henlagt. Visst det inte hade varit för Lavery. Varför drepte hon han? Han var på väg upp hit för att träffa Crystal Kingsley och så stötte han på Mildred Hevlen på Prescott Hotel. Hon var iført klærne till Crystal. Hon övertalade han till att bli hos henne. Men han måste ju dö. Men för Guds skull. Varför måste Crystal dö? Pengar. Mildred Hevlen trengte pengar. Hon hade myrdat för pengar tidigare. Och politimannen i Bay City som hon hade varit gift med var dum nog till att däcka henne. Men han skrämte henne bort från byn. Därför hamnade hon här uppe hos Bill Chess. Hon trengte pengar för att komma sig vidare. Därför prövde hon att pressa Dr. Olmor en gång till. Men han sände DeGarmo hit upp för att leta efter henne och det skrämte henne. För DeGarmo är en typ man aldrig kan vara säker på. Så, det var alltså ingen efterforskning du drev med när du kom hit första betjent. Och jag som nästan kunde betta om undskyldning för att jag inte fortalte dig nog. Timeglasset ditt renner ut, Marlon. Jag säger bara det jag är nöjd till att säga. Da Crystal Kingsley fant ut att hon kedet sig och gav Bill Chessen in vitt var det att Mildred Hevlen fant en anledning hon trekte. Hon hade varit psykosöster, hon kunde hantera ett lik. Hon var också en dyktig svämmer. Ja, det kan ha skett slik. Och efterpå jämte hon unna bilen. Det måtte ha varit en person med god lokalkännskap. Därefter drog hon ner till San Bernardino och tog sig av den första hindringen, Lavery. Han hade ingen grund till att tro att Crystal Kingsley var död och han kände Mildred Hevlen från för. Jag kan tänka mig att det inte var vanskeligt att få vara med på spillet. Men så träffade han Kingsley och Kingsley engagerade mig och därmed måtte Lavery dö. Jag träffade Mildred Hevlen hemma hos ham efter att hon hade skutt ham. Men jag skönte inte att det var henne. Hon var lite av en skuespiller. Men vem var det som myrdade henne i natt? Jag drog rätt hit och drack mig full. Hon blev myrdad av en som mente hon måtte dö, en som älskade och hatade henne, en som var dyktig nog politiman till att finna henne. En som var dyktig nog politiman till att stå musestille bak ett förhäng. Och som var en alltför dyktig politiman till att låta henne slippa ustraffet från flera mord. Men som var dum. Dum nog till att leta efter en syndebock. Och dum nog till att finna en. Allt för fort. Jag vet att du inte är beväpnad, Marlowe. Patton har vapen, jag tror inte att han är rask nog på labben. Du är en gammal och tyck man, Patton, och som du själv sa, en utmärkt skyterskive. Ikke tyck, Junior. Bara gott polstret. Denne kanon lager hull i en vegg. Du kommer bara med gjetninger, Marlowe. Var är bevisene? Under neglene dine.
Mildred Havlin ble kledd av og klort opp, slik en mann gjør det med en kvinne som har gjort livet til et helvete for ham, og som ikke ville la ham være i fred. Ok. Jeg vil vekk herfra. Ikke så langt, kanskje. Men ingen bondesheriff skal få legge hånd på meg. Noen innvendinger? Det går nok ikke, junior. Jeg kan ikke bare la deg stikke. Det er min plikt å anholde deg. Hvordan har du tenkt å klare det? Det vet jeg ikke, junior. Jeg har ikke særlig lyst på et hull i magen, men dette er mitt distrikt. Bare la ham gå. Han kom ikke langt vekk her på fjellet. Det var derfor jeg tok ham med meg hit opp. Nei, det vil ikke være riktig. Jeg er trett av dette. Jeg skal si deg hva jeg akter å gjøre, Patton. Jeg stikker revolveren i hylstret, og så begynner vi forfra igjen. Jeg må besette meg litt. Jeg er ikke så rask som deg. Jeg liker ikke å virke som en feiging. Det er jo ikke mitt problem. Se nå på det rotet jeg har havnet i. Jeg liker deg, Patton. Du ga meg en sjanse. Du skal aldri gi en mann som meg en sjanse. Jeg har håndtert skytevåpen fra før du ble født, junior. Jeg sikter ikke så verst. Eller hva, junior? Det spiller ingen rolle. Det spiller overhovedet ingen rolle. Jeg stikker nå. Ikke gjør det, junior. Jeg går ut den døra, og det er bare en måte å stanse meg på. Morna, smørbok. Han tar bilen, Patton. Han ga meg en sjanse, da bør vel jeg også la ham få en. Han er en drapsmann. Ikke av den typen du mener. Det var som pokken. Det er bare en vei som fører ned fra fjellet, og den går langs stemningen. Og der står det tre bevepnete vaktposter. Det eneste vi behøver å gjøre er å ta en telefon. Han kommer kanskje ikke så langt. Han kommer ikke til å ta livet av seg. Det overlater han til andre. Nok en av dine enkle betraktninger om menneskenaturen. Du tok en stor sjanse med han, junior. En dame hadde tillit til meg. Ja, jeg skal vel ikke svikte en dame, junior. Men kan vel ikke det? Men jeg skal si deg en ting som kommer til å fryde meg. Og det er å slippe Jess ut av arresten. Du kommer til å vinne valget på det. At du vet godt at jeg er for gammel til å finne meg en jobb, junior. Ifølge sersjanten som hadde kommandoen over vaktstyrken ved demningen, ignorerte de Garmo den første vaktposten. Og da den andre prøvde å få ham til å stanse, kjørte de Garmo rett på ham, så soldaten måtte kaste seg til siden for å redde seg. Den tredje vaktposten fikk melding over telefonen og stod parat. Vaktene hadde sine instrukser, og instruksen sa at i et slikt tilfelle skulle de skyte. Den tredje vaktposten åpnet ild, og de Garmo så bare rødt da bilen skrenset over kanten av demningen og rett ned i det dype, grønne vannet. Det var en krig på gang. En verdenskrig. Raymond Chandlers Kvinnen i sjøen er dramatisert av Bill Morrison og Nils Nordberg og oversatt av Olav Angel. Philip Marlowe ble spilt av Lars Andreas Larsen. Darius Kingsley, Ståle Bjørnhaug, Adrian Fromsett, Eva Sevaldsson, Chris Lavery, Ingar Helge Gimle, De Garmo, Nils Ole Oftebro, Sheriff Patton, Johannes Eckhoff, Bill Chess, Joachim Kallmeier, Birdie Keppel, Hilde Gryte, Tex, Peter Lindbeck, Greer, Lasse Lindner, Mrs. Fallbrook, alias Mildred Havland, Marie-Louise Tank, Weber, Ole-Jørgen Nilsen, Grayson, Wilfred Breistrand, Mrs. Grayson, Merete Skavlan, Mrs. Tally, Helene Vikstvedt, Dobbs, Morten Rørt, Cooney, Lasse Kolsrud og Shorty, Nils Vogt. Ellers medvirket Morten Spiten, Knut Haugmark og Håkon Ramstad. Lyddesign Terje Hellem. Regi Nils Nordberg.